Men Sanna, så hyggelig at du kommer til podcasten min. Ja, jeg føler at jeg har kommet liksom hele veien fra, først fra Lillehammer, så fra Lilleaker, og ja. Så jeg føler at jeg har en lang reisevei, ja, ja, ja. Bare for å komme bare... og snakke med deg. Ja, men det er kompliment. Ja, og det er jo sånn siste dag før jeg i morgen begynner jobben. Ah. Så det er sånn siste feriedag. Det bruker jeg på å komme til tjukkeste Oslo Øst. Ja. Ja. Veldig, veldig bra å komme til podcasten min her. Veldig hyggelig at du gjør det, altså. Men ja, fordi du lektor og lærer på, hvilket trinn det du... Nå får jeg 8. trinn, altså nå har vi jo denne uken, altså fra i morgen til fredag, så har vi planleggingsdager, så det ingen elever enda. Mm. Men når elevene kommer inn, så det 8. klassinger jeg får, for jeg har akkurat blitt ferdig, fulgte en klasse fra 8. til 10. sendte dem ut, og nå kommer det et nytt kull. Mhm. Som jeg skal... Hvordan det å ha 8. trinne? Hva... Åh, det et helvete. Er det det? Eller det himmel og helvete. Ja, ja. Altså, det sånn... De veldig skjønne. Mm. På mange måter veldig, veldig skjønne. Og så det jo, altså, det mye armer og bein, og altså, mye sånne rutiner som må på plass. Altså, mye av den... Kanskje det som jeg opplever som den vanskeligste, eller den... Både den kjedeligste og vanskeligste biten ved å være lærer, altså at jeg har jo valgt å bli lærer fordi jeg liker kunnskap, og jeg liker kunnskapsformidling. Mm. Og så har det jo en god del oppdragelse også. Jeg føler jeg som har 4 barn, jeg gjør så mye oppdragelse hjemme, at jeg skulle ønske jeg kunne slippe oppdragelsen på jobb, og kunne konsentrere meg om opplæringen. Ja. Og det er jo, jeg sier jo av og til, jeg sier det på tull, men jeg mener det egentlig. Altså i en sånn ideell verden, jeg sier dette innimellom på foreldremøter, at tenk om hjemmene hadde tatt hånd om oppdragelsen, og vi hadde tatt hånd om opplæringen. Mm. Altså da hadde det vært så jævla avklart, og så ryddig og fint. Men nå er det litt sånn at du må blande, altså at skolene har tatt over en stor grad av oppdragelsen, og så i takt med at den offentlige skolen kanskje svikter mer og mer, så tar middelklassehjemmene over opplæringen. Mm. Så det har på en måte skjedd en sånn, et skifte der, som et uheldig skifte. Og det er jo sånn, jobben min hadde jo vært kjempeenkel hvis de var ferdig oppdratt da de kom til meg, fordi da kunne jeg gjøre det som jeg kan best, og undervise. Hva er det som har skjedd egentlig? Hvorfor har det blitt sånn at foreldrene ikke tar den oppdragerrollen? Altså her er det jo det er jo et sånt veldig stort og omfattende spørsmål som jeg kanskje ikke er den rette personen, altså jeg kan jo kaste dette dette er podcast og vi bare tenker med en åpen munn altså det er jo sånne samfunnstendenser kanskje jeg pleier alltid å gå tilbake til et sånt oppdragelsesråd som jeg fikk eller leste et eller annet sted da jeg var en nybakt mor for første gang, at det viktigste du kan lære som forelder er å lære ditt barn å tåle skuffelser. Og jeg tror kanskje at det å lære egne barn å tåle skuffelser er blitt vanskeligere og vanskeligere, altså at jeg holdt jo da jeg sendte ut 10. trinn i juni, så holdt jeg tale for 10. klassinger og deres foreldre, og poenget mitt var at at mange av dere har surfet gjennom ungdomsskolen med ganske liten innsats, at nå er det på tide at dere starter deres egen motor, og den motoren den skal liksom gå gjennom motstanden, fordi det er veldig, mange er jo litt som persilleblad, at møter de motstand, så trekker de seg tilbake. Ja. Og så sa jeg også i den talen at når disse barna, disse elevene, når de starter sin egen motor, så betyr det også at dere foreldre, dere skal slå av motoren i symaskinen, fordi dere er liksom, disse er så putesudde. Mm. De er så putesudde at de ikke klarer å bevege armer og bein en gang. Ja, ja. Så det er kanskje litt igjen, som sagt, jeg understreker. I og med at siste gang jeg var på en podcast, så det jeg sa hamnet på forsiden på alle nettaviser, så nå plutselig er jeg veldig forsiktig. Jeg understreker, jeg tenker med en åpen munn. Mm. Nei, altså at før i tida, så hadde folk hadde mange barn. Ja. Og når du har mange barn, og litt sånn som jeg kjenner også, at jeg har mange barn, og da har jeg har ikke tid til å sy så mange puter. Ja. Og nå har jo foreldrene kanskje bare 1 barn, 2 barn, og de er så opptatt av å... Altså, man snakker jo om curling-foreldreskap, at man køler, køler, køler. Og den kølingen gjør jo at kanskje at unger blir litt persilleblad. Ja, overbeskyttelse. Ja, rett og slett.
Og det jo, altså at du jo far selv, ikke sant? Mm, ja, ja. Og man kjenner jo til den voldsomme kjærligheten som foreldreskap er. Og det jo lett, kanskje litt lett å slå, altså at det slår over, at det bikker over, at man i stedet, altså at kjærlighet jo også ja. Å la dem gå og liksom gå ja. Og skade deg selv. Ja, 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 men det begge deler. Det både å beskytte og være den trygge havnen, men også det å la dem få tilliten til å prøve selv. Man må skade seg, man må falle ned og reise seg opp igjen, få den styrken. Og det tror jeg også var mer i gamle dager, at man hadde, altså det barn mangler nå, det å kunne mangle noe, på en måte. At før i tiden så var det mer sånn at ressursene var begrenset, du måtte bruke mer fantasien din til å leke, og som du sier, folk hadde flere barn, du fikk ikke like mye oppmerksomhet, og det mye styrke i det også da, å skjønne at man ikke senter av universet selv hele tiden. Og jeg tror det farlig også hvis man får færre og færre barn, at barn tror at de de aller viktigste i verden. Og på en måte så de det, men samtidig så de blir jo veldig, det blir jo ikke noe fine voksne ut av dem hvis de går inn i voksenlivet og tror at de midtpunkt i hele verden hele tiden, og alle må bøye seg for dem. Foreldrenes oppgave jo å sosialisere dem og skjønne at ja, men du ikke alltid viktigst. Iblant så du viktigst, men stort sett så fellesskapet viktigere enn bare deg selv. Og spesielt i en skolekontekst, altså det jo foreldre som kan tro, eller som innimellom tenker liksom at, tror de virkelig at deres barn det eneste barnet i klassen? At det veldig mye sånn, man bruker veldig mye tid og krefter og bevisstgjøring på at deres barn en av 30 i en klasse, altså at vi på en måte, vi må hele tiden tenke på fellesskapet. Ja. Det jo foreldre og kanskje flere og flere foreldre som ønsker å fjernsture, altså at det som skjer på skolen, hvor skal barnet sitte, hvem skal barnet mitt samarbeide med, altså det litt sånn mangel på tillit også da, overfor klassen og skolesystemet. Ja, kanskje, absolutt. Og det jo, liksom mikrostyre. Ja, ja, ja. Og det er jo en samfunnstendens i Norge. Altså lærere jo ingen, altså det jo ikke noe statusyrke. Hvorfor ikke det? Vi må grave inn i den digresjonen nå. Hvorfor er ikke det statusyrke? Det vel historiske årsaker til det. Altså at nå kan jeg ikke den historien godt nok. Nei. Altså at lærerne har jo vært, det har jo vært et statusyrke. Men på et tidspunkt, altså det har sikkert noe med at det var en sånn strid mellom, for eksempel i Norge, altså at det jo allmennlærere stort sett som underviser på ungdomsskolen, og på en måte den linjen eller den retningen vant. Altså jeg kommer jo fra Finland hvor vi har lektorer på ungdomsskolen, altså at jeg hadde jo faglærer, lektor i alle fag, og jeg har jo heller ikke forstått hvor det, eller sånn, at det har vært vanskelig for meg å forstå og svelge hvor lite fagkompetanse, altså i det fag, dette er kanskje vi kan skylde på den progressive pedagogikken, som liksom sa at det viktigste å lære bort, altså det evnen til å lære bort, mens jeg tenker at hva lærer du bort hvis du ikke kan substansen? Yeah. Det jo litt samme at skulle jeg bare begynne å undervise i, siden jeg har lærerkompetanse, jeg skal begynne å undervise i fotografi, siden det evnen til å lære bort det viktigste. Ja, ikke sant? Så man har liksom i alle årene og fremdeles, man underviser jo i norsk skole med veldig lite fagkompetanse i det aktuelle faget, sammenlignet med veldig mange andre land. Hvorfor er det sånn? Nei, på et tidspunkt, uten at jeg kan dette historisk sett, altså at på et tidspunkt så vant jo denne retningen med allmennlærere, og så har jo den norske lærerutdannelsen, den var jo lenge, altså først var det 3-årig, så ble det 4-årig, nå har det blitt 5-årig, og det jo heller ikke, altså, du kan liksom ikke veta respekt for en yrkesgruppe, og så litt sånn, selv om jeg for så vidt støttet at lærerutdannelse skulle bli 5-årig, så det litt sånn, på jobben min, på skolen min, så vi får jo lærerstudenter, altså jeg veileder jo lærerstudenter, og så hadde vi jo et parti med lærerstudenter, hvor de sa at det 5. året, det liksom bare klistret på, at, at egentlig gjør vi ingenting, men vi har liksom det 5. året. Og dette jo litt typisk norsk, mener jeg, at man løser kvalitative problemer med kvantitative løsninger. Ja, altså at, at man for eksempel ikke har nok kunnskap i skolen. Ja, men vi øker timetallet. Ja. Bare se hvor himla mye timetallet har økt de siste 20-30 årene. Ja. Fordi man tror at barna blir liksom flinkere i matte, bare vi øker timetallet. Det hjelper jo ingenting hvis mattelærerne ikke kan matte. Nei, ikke sant.
Så det litt sånn norsk løsning at vi bare øker på kvantitativt. Riktig. Men har du prøvd mange forskjellige trinn å være lærer i, liksom første, andre og tredje? Jeg er jo ikke, i og med at jeg er lektor, så er jeg jo ikke barneskolelærer. Altså kanskje en veldig radikal eller veldig vennlig innstilt barneskolekunde. Altså at jeg er jo på papiret, så kan jeg undervise fra mellomtrinnet oppover. Ja. Altså at jeg kunne, men jeg har aldri søkt barneskolejobber, for jeg har bare tenkt at den får jeg ikke, i og med at jeg er lektor. Ja. Men jeg har vært på videregående, og så har jeg nå er jeg på ungdomsskolen, og så har jeg jo vært på høyskolen, så har jeg undervist i bachelor og master. Så jeg har liksom vært på alle trinn fra ungdomsskole og til mastergrad. Hva synes du om de forskjellige, hvordan skiller de seg liksom i elevene og kulturen i klasserommet og stemningen og hva er det du synes er mest givende, kan du si? Hva blir mest spennende for deg? Jeg tenker, jeg fikk jo den jobben jeg har nå for litt over 3 år siden, og så sa jeg at at jeg synes liksom det selve, det som gir et kick for en lærer, er at læring, når det skjer, det er jo likt på alle trinn. Ja. Altså litt den der, den der... Eureka. Og den der liksom når et barn, eller en student, eller en elev, altså når de går fra dette med fra å øve til å mestre. Ja, ja. Altså den fabelaktige følelsen. Mm. Jeg får liksom gåsehud bare jeg snakker om det. Mm. Så det er jo... jeg hadde jo litt samme, noe som jeg hadde, noe som det for første gang på lenge var eksamen. Mm. Og det var muntlig eksamen i fransk, og liksom mange av mine elever i fransk, de på en måte overgikk seg selv, eller at det gikk så bra, så liksom bare sånn, yes, og de var så fornøyd, jeg var så fornøyd, altså litt sånn at nå flyr vi, altså den følelsen, det var magisk. Men jo, så det er akkurat det øyeblikket, eller ikke øyeblikket, men først slite, og så øvelse, eller så, det å mestre, altså den er jo lik på alle trinn. Men, men det er nok, altså at, jeg kan nok si at det som er veldig fint med ungdomsskolen er jo at spesielt de 8. klassinger, de er veldig åpne, tillitsfulle. Altså de kommer og sier ting og snakker om ting som jeg er sånn, oi, forteller du det til meg? Yes. Du blir litt psykolog også. Jeg er litt mor, kanskje. Litt mor, ja. Og det er jo veldig skjønt, altså at de har så tillit, og veldig sånn, altså at det blir man varm i hjertet av. Mm. Det er mye sjeldere man blir varm i hjertet på videregående eller på en høyskole. Altså, der er jo elever mer voksne. Mm. På videregående så synes jeg kanskje at det beste er jo at man har mer fokus på selve opplæringen. Eller egentlig jo høyere opp man går i hierarkiet, i utdanningshierarkiet, desto mer har man fokus på faget og kunnskap. Mm. Og det er jeg nok, føler jeg at jeg er kanskje best på, altså selvsagt avhengig av faget, men av alle jobbene på alle trinnene jeg har hatt, så tror jeg at jeg var 2 år, var jeg høyskolelektor, det var før jeg hadde skrevet doktorat, da var jeg høyskolelektor i historie, og det var kanskje de 2 beste årene, altså høyskolelektor i samtidshistorie, bare holde forelesninger om historie, det kan jeg sanne, og det er 18-19 år siden. Men er det fordi elevene er så motiverte også, fordi de har valgt det spesifikt selv, at det er det de er interessert i, og så stirrer de liksom konsentrert på deg, hører på hvert ord du sier. Ja, absolutt. Og så har man ingen sånn, det er ingen forstyrrelser, og spesielt for 19 år siden, de kom jo ikke med PC eller mobiltelefon. De satt og skrev ordentlig. Ja, notater. Mm. Og litt samme kan jeg jo si at nå som skolen begynner i morgen, eller elevene kommer på mandag, nå har jeg føler meg så heldig fordi det er så mange fransklærere som har sluttet, og jeg får nå fransk på alle trinn, altså på 8., 9. og 10. Og fransk er jo sånn et litt mer takknemlig fag enn norsk, for eksempel, som jeg også underviser i. Mm. Altså at elevene har valgt franskfaget selv. Ja, sant. Og da vet jeg i hvert fall 6 timer i uken, så har jeg litt mer avslappende timer, og da er det litt mindre grupper, og så er det, og de som velger fransk, altså det er jo ikke den rølpegjengen som velger spansk eller tysk, nei. For de kan være litt sånn, litt mer rølpete, rett og slett. De velger det fordi de skal til syden og bruke det der. Ja, altså i hvert fall tradisjonelt spansk har vært litt sånn, at det betraktes som et enkelt fag, selv om verblæren er jo minst like krevende i spansk som fransk, men det rekker jo ikke disse ungdomsskoleelevene opplever kanskje litt på 10. trinn, altså senere på videregående, så de er lykkelig uvitende om verblæren når de velger fransk eller spansk.
Så spansk jo, altså tysk tenker jeg at mange norske elever velger bare fordi tysk ligner så veldig på norsk. Ja, enklest altså liksom. Ja, de får sånn drahjelp av norsken. Så jeg påstår jo at jeg får litt flinkere elever i fransk enn de får i tysk og spansk. Ja, ja. Ja, det må være mye mer motiverende å lære bort til elever som har lyst til å lære det som du skal lære bort og undervise. Mm. Men hvordan gjør man hvis man skal lære bort noe, man skal lære bort matematikk og sånn, og så er ikke elevene motivert i det hele tatt. Hvordan klarer man å undervise noe til elever som ikke har lyst til å lære? Ja, ikke sant. Hva er nøkkelen der? Ja, det kan jo hende at man ikke klarer det. Altså, det er sånn, jeg sa også i den talen at at de siste 3 årene så har jeg liksom hatt utallige samtaler med foreldre, altså utviklingssamtaler og andre mer uformelle samtaler som handler om at de foreldrene sier at ja, men min sønn er umotivert til å lære det og det, at han har ikke motivasjon til det og det. For eksempel en klassiker nynorsk. Ja. Og så sier jeg, sa på det, da jeg holdt den talen, og sier alltid at vi er nødt til å slutte å snakke om motivasjon, at noen ting må bare gjøres. Mm. Altså det er jævla mange ting som jeg er lite motivert til. Det første jeg kommer på er husarbeid, som jeg er dårlig på, som jeg misliker, men det må gjøres. Ja. Og litt samme nynorsk, du må gjøre det. Mm. Altså liksom ikke spørre om du er motivert, ja. Altså at ikke tillater, det er litt sånn luksusproblem, det er sånn first world problem, at skal, er jeg motivert? Ja, hva er det jeg har lyst til? Ja, fy faen. Hva føler jeg har lyst til i dag? Ja. Jeg har ikke lyst til å gå på skolen i dag, nei, jeg blir hjemme. Nettopp. Gå på kafé. Ja, det er sant da, fordi jeg har jo lest litt i kronikken og sånn som du har skrevet, og hva er det som er galt, tenker du, med den norske skolen i dag? Du var vel litt innom det med at man ikke skal ha noen karakterer lenger, at det ikke er liksom fraværsgrense som skal bort, liksom at alt blir så fritt og svevende, at det er ikke noe, det er ikke noe disiplin eller regler lenger. Er det litt det som er kjernen i kritikken? Ja, altså det er veldig mye. Du nevnte dette med karakterer. Det som jeg synes er veldig sånn, for jeg var borte fra ungdomsskolen i, var jeg 16 år, da jeg var i høyskole og videregående. Mm. Så jeg fikk sånn, liksom sånn, da jeg kom tilbake etter de 16, 15 eller 16 årene, men anyway, altså hvordan det hadde endret seg til det som jeg opplever som mye verre. For jeg er jo jeg er en konservativ skoleperson, og jeg tenker at noen ting må bare læres, altså at noen ting må bare memoreres, du må liksom gange tabell, gloser, og så historiske fakta. Altså som historiker tenker jeg at man må ha en kronologi, altså at om årstallene, altså det er noen årstall man er nødt til å kunne. Du er nødt til å kunne når den franske revolusjonen var, når første og andre verdenskrig brøt ut, og så kanskje noen til. Men utover dette så er jeg ikke så opptatt av årstall, men jeg er opptatt av kronologien. Man må kunne kronologien, altså man må kunne bakenforliggende årsaker og utløsende årsaker, når det gjelder for eksempel kriger. Og det som overrasket meg, da jeg begynte, så hadde jeg, dette varierer litt fra år til år, men da hadde jeg jo liksom, da hadde jeg alle fagene mine, så jeg hadde også historie- og samfunnsfag. Dette er forresten en sånn norsk spesialitet som jeg liker å dra frem, altså at i kraft av å ha liksom doktorgrad i historie- og samfunnsfag, så er jeg jo utvilsomt mest kompetent til å undervise historie- og samfunnsfag. Mm. Så hvis jeg hadde jobbet på en finsk skole, så hadde jeg undervist i historie- og samfunnsfag i absolutt alle klasser, som lektor i det faget som jeg er mest kompetent i. Men norsk kompetansetenkning, eller det er jo ikke noen norsk kompetansetenkning, man tenker heller liksom at alle som har liksom 30 studier på en historie- og samfunnsfag, de er kvalifiserte. Mm. Så man er på en måte, man deler jo på all den undervisningen på alle som er kvalifisert. Mm. Men jo, det jeg egentlig skulle si var at og jeg kan føle altså, at jeg som underviser, det største faget mitt er jo norsk, som jeg bare et års studium fra universitetet, altså 60 studiepoeng. Og det er jo norsk målestokk, er det nok? Det er det ungdomsskolelærere har i norsk. Mm. Men jeg kan føle at, oi, det er litt lite. Altså at jeg skulle gjerne kunnet mer. Mm-hmm. Men jo, altså dette som overrasket meg, som jeg er fullstendig mot, men jeg får jo ikke, altså som lærer så får jeg ikke endret systemet. Jeg prøver å endre systemet gjennom kronikker, gjennom å delta i denne podcasten, være en stemme i samfunnet. Mm. Altså, sånn som
for 20 år siden da jeg kom til Norge og min første jobb var ungdomsskolelærer. Det var helt uproblematisk at i historiefaget jeg lager prøver, altså at jeg forteller først om tidsperioden vi gjør spørsmål, altså den gammeldagse, gode gammeldagse måten. Mm. Og spesielt jeg liker det veldig godt, og mange elever synes også det veldig fint at når det historiefaget som historiefortelling, da skal jeg fortelle om den kalde krigen. Jeg står der foran og noterer noen stikkord, og de noterer, og altså at jeg synes jo magien ved historiefaget er nettopp det at det er en som kan, som forteller, og så blir ganske mange oppslukt i det. Slik ble jeg også historiker, fordi jeg hadde så himla gode historielektorer på ungdomsskolen og på videregående. Så jeg bare satt og hørte fortryllet da de snakket. Ja, for er ikke det sant, nesten uansett hva man driver med? Ja. For jeg kan merke det hvis jeg ser på noen som driver med liksom, at de skaper noe treverk, eller i sløyd, eller i håndverk. Eller, liksom, selv om jeg ikke er interessert i det tema eller det faget de driver med, så hvis jeg ser at de har en lidenskap, en passion for det de gjør, og at de dyrker det og elsker faget sitt, så blir man liksom dratt inn i det, at man blir sånn fascinert av det da, uansett. Så det har alt altså, å si. Ja, ja, sånn ekspertise og profesjonalitet, det blir man jo alltid litt sånn trollbundet av. Og det er jo fint, men jo, det jeg skulle si var jo at da jeg kom tilbake, nå er det jo sånn at dette er en del av dette elevmedbestemmelse, at de skal bestemme vurderingsformer selv. Og her er det veldig stor variasjon hvor mye lærerne lar dem bestemme. Jeg kjenner jo lærere som på en måte, som lar elevene bestemme selv hver eneste vurdering. Og jeg tenker at som sagt, dette er veldig konservative tanker, og dette er veldig, nå er jeg veldig i konflikt med samtiden min på skolen. Jeg tenker at det er jeg læreren som burde velge vurderingsformer, og jeg mener de burde være like for alle. Det som skjer nå, og jeg som en konservativ lærer, jeg vil jo helst velge prøve hver eneste gang. Og det er, jeg mener at det er absolutt ingenting galt med altså, prøve forutsett, altså norskfaget er ikke alltid prøve, altså der er det jo som skrive en stil, skrive en historie, altså hva den, men jeg, i sikkert 3 av 5 tilfeller, kanskje 4 av 5, så ville jeg valgt prøve, nesten uansett faget. Og så litt muntlige presentasjoner i språkfag, og kanskje i andre fag i tillegg. Fordi jeg mener at det er veldig viktig å memorere, veldig viktig å kunne. Og da jeg kom som en ny lærer for 3 år siden, og fikk 8. trinn, og så hadde vi jo den franske revolusjonen, og ideologien, konservatisme, liberalisme, og jeg kjørte jo prøver, og så er det andre lærere som gir liksom, som lar dem velge vurderingsformene selv, og man kan da velge for eksempel fagtekst. Og det er jo sånn, det blir veldig mye sånn klipp og lim rett fra Wikipedia. Og så får de karakter på det, eller sånn, det er en vurdering, men de har jo ingenting av, de har ikke nødvendigvis trengt å prosessere noe av det, de trenger ikke å huske noe av det, for det er bare klipp og lim. Og det blir en vurdering, og jeg bare at vurderer vi klipp og lim? Det er for meg det helt hårreisende. Og så en annen som er enda verre, som heter et eller annet klips, som jeg hater. For der er det er noen slags video, og de kan liksom ta video av bilder fra læreboken, og så samtidig leser de høyteksten fra læreboken. Og eller så kan de velge podcast, og da jobber de i vei, og så må læreren høre på og gi karakter. Men der kan de også bare lese høyteksten fra boken. Men uansett, mitt poeng er at de andre vurderingsformene, de måler jo ikke om de har memorert, om de kan noe. Fordi det er bare sånn genfortelling fra boken, altså sånn at, eller klipp og lim fra Wikipedia. Og det er jo sånn, og sånn får de jo himla gode karakterer, og sånn består i hvert fall alle, altså nå er det jo ingen som stryker uansett på en ungdomsskole. Nei. Men jeg bare himler med øynene at er det mulig at du kan få 5 i historie og samfunnsfag, og du kan ikke bakenforliggende årsaker for 2. verdenskrig, eller du kan ikke den franske revolusjonen, men du er jævlig god til å klippe og lime fra Wikipedia, og så ta noe, eller sånn muntlig presentasjon med PowerPoint, altså noen er jo himla gode med PowerPoint, altså lager de den mest fancy PowerPointen, men fortsatt har de ikke memorert noen ting, og får en god karakter. Så det er dette som jeg er veldig kritisk til, og dette er jo en av de årsakene som gjør at jeg er jo litt sånn i verdimessig konflikt, altså sånn, at jeg jobber innenfor et system som jeg egentlig ikke helt går god for. Altså at jeg har gyllene øyeblikk i klasserommet, og så har jeg heldigvis lærerens metodefrihet, så hvordan jeg legger opp undervisningen. Altså at jeg har mange gode
gode timer, altså at jeg fortsatt overlever, fordi det mye bra som skjer i klasserommet. Ja. Men hele tiden så kjenner jeg på den verdige konflikten, at jeg jobber i en skole som er i strid med mine verdier, og hva jeg står for som kunnskapsmessig og pedagogisk. Hvor mye autonomi har en lærer i et klasserom? Til hvor stor grad kan du si at nei, jeg vil ikke legge opp undervisningen sånn, jeg vil fortsatt kjøre prøver, jeg bryr meg ikke om det der, hva de sier at man skal gjøre på andre skoler. Hvor mye bestemmelsesrett har du for å bare si hvordan du vil ha det i din klasse? Altså at jeg er jo nødt til å, først og fremst liksom nødt til å følge læreplanen, og så er jeg nødt til å følge opplæringsloven, og det er jo sånn, elevenes medbestemmelse er jo, så noe spillerom må man gi til dem når det gjelder vurderingsformer. Mm. Så jeg må kanskje tillate en muntlig presentasjon i ny og ne. Ja, ja. så, men altså, at, stort sett så har man jo et ganske stort spillerom, så lenge som man liksom respekterer lovverket og forskriftene. Mm. Men her kommer vi jo til den andre. Så det er jo, fordi man blir jo kanskje oppfattet og sett på som en veldig streng lærer. Altså at man er jo ikke den mest populære. Man blir ikke den populære. Altså heldigvis er jeg så på en måte så gammel og erfaren at jeg har jo ikke noe lyst til å melde meg på noen popularitetskonkurranse heller. Og en lærer burde vel ikke være populær heller. Den burde være dyktig og være flink til å undervise. Ja, og så har jeg har en veldig fin, veldig dyktig, flott teamleder som sier alltid til elevene at hat meg i dag, elsk meg i morgen. Mm. Altså at jeg bare venter liksom om noen år når de kommer tilbake og takker meg for det de har lært et eller annet. Men, men samtidig det er jo litt sånn. Altså at nå har jeg i sommer så har jeg sittet med den dritten det er å svare på sånn karakterklager. Mm-hmm. Fordi jeg føler, jeg mener selv at jeg gir rettferdige karakterer. Men det er jo mange elever som har opplevd mine karakterer som urettferdige, i og med at de har klaget, klaget til statsforvalteren. Mm-hmm. Og da har jeg tenkt at at mange lærere er nok ekstra snille med karakterer for å slippe å skrive sånn svar i sommerferien. Fy faen så mye, liksom, og nå skal jeg skrive, fordi alle som klaget hos meg fikk medhold, så nå skal jeg produsere enda mer svar, liksom, hvorfor man likevel, altså svar, altså skrive de riktige tingene i riktig rekkefølge. Altså, det er sånn, det er litt sånn at det er ikke tillit til min vurdering, det skal skriftliggjøres. Og det er jo sånn, alle de andre lærerne slipper dette, fordi de hadde en karakter høyere snitt i faget sitt. Da blir jo det fristende. Ja, men samtidig er jeg veldig stolt av at, fordi jeg mener, og dette er også en veldig konservativ tanke, så dette kan være en sånn litt som hvis du har lærere som hører på, altså en sånn brandfakkel. Jeg mener en dyktig lærer måles på hvor stort samsvar det er mellom standpunktkarakterer og eksamenskarakterer. Og jeg er jævlig stolt at mine elever gjorde det akkurat like dårlig på eksamen som de. Den er fin. Mens mange andre lærere liksom kan ha sånn stort avvik. Ja, ja. Og da betyr det, jeg mener, da betyr det at dere gir for gode karakterer, så kommer eksamenen, og de får en karakter lavere. Ja, ikke sant? Mm. Men hvor ofte er det medhold fra den statsforvalteren når det er klager og sånt? Er de enige med eleven, eller enige med deg? Min rektor sa at de får veldig ofte medhold, og jeg hadde en helt annen erfaring fra videregående, fordi der fikk de ikke medhold, fordi jeg husker jeg hadde sånn avgangsklasse i fransk, hvor jeg strøk ganske mange, og de klaget jo, for det koster jo ingenting å klage, så de klaget jo alle som jeg strøk i fransk. Ingen av dem fikk medhold, men det kan tenkes, fordi der hadde de laget sånn skjema, hvor man skulle plotte inn opplysningene. Og jeg, nå kunne jeg liksom drottle fritt, og jeg er sikkert det hadde kanskje vært lettere, altså at de hadde ikke fått medhold hvis jeg hadde fått skjema for å plotte inn de riktige tingene. Mm. Mens nå drottlet jeg fritt, og den der frie drottlingen min var ikke bra nok for statsforvalteren. Ja. Men jeg tenker sånn at det er viktig å lære barn å akseptere tap også, tenker jeg. Ja. Å akseptere og ikke alltid klare det. Yep. Og det er kjempeinteressant. Mm. Og nå kjenner jeg at du bare putter ved. Ja. Nei, jo, altså, for dette går jo tilbake til det, at det viktigste du som forelder skal lære ditt barn er å lære å tåle skuffelser. Men også lære kanskje at ikke alt er alle andres feil. Mm. Fordi jeg, det var jo en sånn
Jeg må ha sånne foreldre som liksom, fordi først ber de om begrunnelse for karakteren, og deretter finner de ut om de skal klage. Og så var det et sånt, sånne foreldre som jeg, jeg har så mange elever at jeg tror jeg innenfor når jeg forteller denne historien, altså at, at dette blir ikke sånn, det ikke sporbart hvem disse er. Men så skrev jeg til, da jeg sendte begrunnelsen, så skrev jeg til disse foreldrene at, at tenk to ganger før dere klager, at da lærer dere deres barn at man kan liksom klage seg gjennom livet, at det alltid andres feil enn egen feil. Så jeg var litt sånn tøff i trynet, og da fikk jeg jo karakterklage i retur. Og hvordan gikk det med den klagen da? Nei, jeg fikk jo medhold denne eleven også. Men altså, medhold, medhold betyr jo, altså det betyr jo ikke at de får bedre karakter. Nei. Det betyr bare at jeg har ikke synliggjort godt nok at karakterforskriften er fulgt. Så hva skjer med karakteren i seg selv da? Kan de det som skjer ny vurdering, eller? Ja, altså det er jo derfor jeg må skrive mer svar nå. Altså nå, sikkert denne uken kanskje, jeg begynner i morgen når jeg er tilbake på jobb. Fordi da må jeg liksom enda mer nøyaktig skrive hvorfor denne eleven fortsatt skal ha den karakteren. Og så kan de klage på det også? Nei, det kan de ikke. Nei. Da er det stopp. Det er stopp. Okay. Fordi det er jo disse her som vurderer, som sitter og vurderer disse klagene, det er jo byråkrater hos statsforvalteren. De har jo aldri vært i klasserommet. De kan jo ikke komme og si at eleven skal egentlig ha. Jeg har jo foreslått for rektoren, altså bare som en sånn fuck you, at vi gir dem sex. Alle som klaget, vi gir dem sex. Jeg synes det hadde vært så mulig. Så lærer de seg at i livet er det best å klage. Ja, da vinner du. Nei, jeg synes det, den der å gi dem sex hadde vært så jævla fin sånn. Ja. Fordi da, de skjønner jo at de ikke har fortjent en sekser. men dette er enda mer, altså dette er enda mer sånn, hva skal jeg si, latterlig i innlandet. Nå har jeg sikkert forresten sagt sånne ting at hvis han, Miljøpartiet De Grønne mannen, ser på podcasten og klipper ut, så er jeg på VG igjen. Ja. Nei, hva begynte jeg å snakke om? Miljøpartiet De Grønne, og så bak statsforvalteren, karakterer. Ja, nei, samme med det. Ja. Nei, vi kan bare snakke om noe annet. Ja, men det er, jo, kom jeg på det. Ja. Fordi jeg kommer jo fra fuckings innlandet, og innlandet er jo, altså det er jo kanskje det, et av de minst kompetente fylkene, altså sammen med Finnmark og Østfold, så der bor jo de dummeste folkene. De, det er en fin overskrift. Det skal jeg som overskrift på podcasten denne gangen. De dummeste menneskene bor i innlandet. Ja. Sammen med Finnmark. Skulle jeg liksom prøve å skjerpe meg? Det gikk ikke. Jeg klarer ikke dette. Det klarte i 5 minutter. Ja. Nei, jeg holdt på. Bare gi slipp. De mest uutdannede folkene bor jo i innlandet. Ja. Men, og der er det jo, innlandet er jo styrt av sosialistene. Ja. Og sosialisterne har jo en sånn idé at du er motivert hvis du kommer inn på ønsket linje på videregående. Og det er en veldig fin sosialistisk tanke. Altså mange sosialistiske tanker er veldig noble og gyllene og gode. Høres bra ut på papiret. Ja, teoretisk sett. Yep. Men også disse som klager på karakteren sin, alle har jo kommet altså, i innlandet, fordi alle kommer inn på ønsket linje. Vi har jo ingen konkurranse, sånn som man har i Oslo. Så de har allerede kommet, altså den karakteren, om de får 6 eller om de får 1, har ingenting å si, fordi de kommer inn på ønsket linje, for det er ingen konkurranse i innlandet, fordi sosialister vil ikke ha konkurranse. Nei. Mens jeg mener, dette har jeg tenkt å skrive om, men jeg har ikke bare kommet så langt, altså i innlandspressen, men det er litt sånn begrenset hvor mye jeg orker å produsere leserinnlegg for lokalavisen. Jeg føler at det er litt sånn perler for svin hvis jeg skriver i lokalavisen. Nei, men altså dette at som 10. klasse lærer så opplevde jeg noe veldig sånn på kroppen, altså at min tidligere erfaring, både som elev selv og da jeg var lærer sist, at våren på 10. trinn, altså folk sitter som tente lus, fordi de skal inn på videregående, de skal komme inn på ønsket linje. Og nå er innlandet, når alle vet at de kommer inn uansett, det var ingen som var tente lus, de var bare, å jævlig lei av ungdomsskolen. Så det var på en måte ingen sånn skjerpet følelse å undervise på 10. trinn på våren. Og jeg synes vi taper så mye når de på en måte slippes inn. Og så husker jeg liksom sånn, var det sånn, kanskje 2 måneder, kanskje halvannen måned før skolen tok slutt, altså lenge før karakterene var gitt. Det er en veldig populær linje, idrettslinje på Storhamar videregående. Og så kommer det, så annonseres det at nå blir det 2 idrettsklasser på Storhamar. Jeg hadde jo noen elever som
prøvde å jobbe hardt. Jeg kan ikke si at de jobbet jævlig hardt, fordi det de ikke vant til, men prøvde i hvert fall å jobbe hardt for å komme inn nettopp på den idrettslinjen på Storhamar. Fordi hvis de ikke kom inn der, så måtte de ha toget til Stange eller hvor den andre idrettslinjen er. Så det hadde faktisk hatt en kostnad hvis de ikke hadde kommet inn på. Men når de annonserer at nei, nå åpner vi to idrettslinjer, det betyr at alle kommer inn. Okay. Mm. Og der gikk på en måte tiltaket fra de som liksom prøvde å jobbe litt hardere for å komme inn. Ja. Og så alle kommer inn på studiespesialiserende linjer. Altså man har jo sånne gamle gode gymnas, altså sånn Hamar katedralskole. Altså det er jo bare en søppeldunk, fordi alle kommer inn på studiespesialiserende. Ja. Og jeg har jo elever, jeg sender jo ut elever som aldri skulle gått på studiespesialiserende. Mm. Og vi gir jo dem alle signaler om at dette er ikke smart, men... blir vi hørt? Nei. Jeg synes at man behandler skolen i Norge som mer og mer som det en barnehage, altså at alle følelser skal tas hensyn til, alle skal resultatlikhet, alle skal stå på samme pallen og få samme gullmedalje, for ingen skal liksom føle seg utenfor, det den likhetstanken, ikke sant? At det blir mer, det jo som man gjør i barnehagen, sånn at ingen skal konkurrere, og ingen skal tape, og ingen skal vinne, ikke sant? Men du kan jo ikke ha det i voksenverden etterhvert, barn må jo bli vant til å bli voksne, og sånn er det jo ikke i voksenverden, ikke sant? Det er urettferdighet, men det liksom som man tviholder på den der, nei, verden skal ikke være urettferdig, ja, men verden er urettferdig. Mm. Barn har forskjellige egenskaper, de har forskjellige styrker og svakheter, og man kan liksom ikke prøve å plassere alle på samme førsteplassen i alle samme gullmedaljer. Og så tenker jeg også sånn, da jeg skrev til disse foreldrene som ba om begrunnelse, tenk etter hva dere lærer deres barn, at man kan bare klage seg. Ja. Altså, selvsagt, altså, nå kommer jeg med noen forbehold som jeg egentlig ikke pleier, men altså, noen ganger, det kan jo hende at en klage er bekreftet, det er jo ikke alltid slik at det ikke er det. Men altså, dette at foreldrene som på en måte tar all den jobben med å liksom be om begrunnelse, klage på vegne av sitt barn. Jeg tenker jo at dette er folk som skal til videregående, folk som kanskje skal ut på sommerjobb. Jeg bare tenker liksom at på et tidspunkt er jo foreldrene nødt til å... Altså at, Når skal de bli voksne? Liksom? Ja. At fordi du kan liksom ikke bare fjernstyre og gjøre alt for dette barnet. Og sånn sett er jeg jo... Så jeg liker jo litt det der oppdragelsesidealet som er fremtredende, eller som er i nordiske land, og spesielt blant middelklasseforeldre. Altså, dette er i hvert fall idealet, at vi skal lage selvstendige barn. Og jeg tenker at selvstendige barn blir til med minst mulig sturing. Altså at, sånn som når min datter skulle søke i sommerjobb, eller min sønn for så vidt, altså nå er jo de store barna mine er jo så store at... de har søkt, og noen av dem har til og med fått sommerjobb, så sier jeg at første utkastet til søknad, så skriver du, så kan jeg komme med innspill. Ja. Men jeg skal jo ikke skrive søknad for dem, eller enda, jeg var så sint på eksmannen min, dette er for ett år siden, altså vi er gode venner, han tåler godt at jeg er sint på ham, men da de skulle, eller kanskje dette er halvannet år siden, da de skulle ha sånn, vet du, sånn yrkespraktisk, yrkesprio-uke, yrkesorienteringsuke, så har jeg min mellomste sønn er en sånn slask. Ja. Altså du vet jo, eller du vet ikke, men jeg vet som underviser på en ungdomsskole hvordan tenåringsgutter er noen jævla slasker. Ja, ja. Altså det er sånn. Og så han fikk ikke liksom ræva seg i gir for å liksom gå og undersøke en sånn praksisprioplass. Så faren hans, altså eksmannen min, går til det lokale badelandet og spør om han kan ta den. Og jeg bare sånn at det der kan du ikke gjøre. At han kan jo gå selv, han kan snakke selv. Fy faen for en bjørnetjeneste. Og sånne bjørnetjenester gjør mange foreldre, fordi de tror at det er en tjeneste. Men nei, det er en bjørnetjeneste. Så jeg var sånn, heldigvis, det har jo gått bra med han der slasken, for nå han har han jobbet to somre på rad på Hunderfossen. Det er bra. Der, ja. Så han har jo lært å liksom, søke jobb, og ha en jobb, beholde en jobb, stå på. Hunderfossen har jo vært åpen til og med nå. Uka som gikk, da det bare høljet ned. Så han har jo liksom solgt is i iskiosken under hans. Ja, for jeg tenker det er ikke bare hva slags utdannelse og hva slags kunnskap elevene skal få som skolen gir, det er jo også hva slags menneske vi vil ha i samfunnet, ikke sant? Og i utdannelsen, det viktigste ordet der er kanskje, hvis du tar bort ut, så har du igjen dannelse. Hva slags mennesker skal det være? Jeg tenker at barn blir best hvis de møter mye motstand. Altså ikke for mye motstand, men mye mer motstand enn jeg tror foreldre i dag er villige til å gi dem. At hvis du går på trening,
treningsstudio og legger på mange vekter, jo mer vekt og motstand jo sterkere blir du. Mm. Og jeg tror det sånn man skaper gode individer og gode voksne også. Mm. Og jeg tenker sånn eksempel, sånn som det da, med hvis en barn klager, jeg tenker hvis datteren min, nå, hun skal begynne i tredje klasse nå, hvis hun etter hvert kommer når hun blir større, liksom syvende, åttende, niende, og sier, ah, jeg fikk bare tre på matte, vi må klage til læreren, så jeg sier, nei, la meg se hvor mye kan du i matte. Og så ser jeg, ok, men denne karakteren riktig, vi skal ikke klage til læreren, du skal akseptere den karakteren du fikk, hadde jeg sagt da. Mm. Det er akkurat det samme som hvis hun driver med noe turn eller idrett og er konkurranse, og så fikk hun tredjeplass, mm. og så skal hun liksom si, ja, jeg fikk bare tredje, vi må klage, så jeg får første. Mm. Nei, du fikk tredjeplass, du aksepterer tredjeplass, så jobber du hardere neste gang. Mm. Vi skal ikke klage på den, mm. ikke sant? Ja, ja, jeg tenker sånn, ja. Ja, ja, ja. Du må akseptere det, tapet. Det er jo den fornuftige og sunne utmarksrefleksen. Mm. Jeg har liksom også tenkt at at skulle jeg liksom klage mm. hvis mine elever, eller mine barn var misfornøyde ja, med karakteren, nei. Da hadde jeg bare sagt, fy faen, jobb hardere, ja, ja, ja. At det er liksom, se deg i speilet. Ja, ja. Men jeg var jo litt sånn, jeg klaget jo litt fordi han slasken, han mellomste sønnen. Mm. Jeg har fire barn og tre gutter, og han mellomste, som jeg kaller for den, han er jo en megaslask, eller ja. i hvert fall sånn tidvis slask, og så mm. han fikk tre i sidemål, tre i nynorsk, mm. Og jeg mener at han hadde ikke fortjent mer enn en. Ja, ja. Men dette er en norsk skole. De er så livredde for å gi en og to, og sikkert ja. Enda mer redde siden jeg er mor. Ja, ja, ja. Men jeg tok jo kontakt med læreren at hvordan kan han få tre i nynorsk når ja. Han nekter å skrive nynorsk? Ja. Hva svarte du da? Ja, læreren hadde sitt på det, tørre, fordi i undervisningen så hadde han vært så flink til å lese nynorske ja, ja, ja. Noveller og tolke den og bla bla bla. Så det var på en måte vurdert ut fra sånn... Innsats, liksom. Ja. Men hvis jeg hadde hatt en elev som ja. Nekter å skrive nynorsk, ja, ja. Jeg tror ikke jeg hadde gitt tre, altså. Hvorfor er du så redde for en og to? Er det på grunn av klager, da? At ja, ja, klager? Så tror jeg det er en ting, og den andre er jo at elever blir leise. Ja, ja, ja. Og de er jo ikke vant til å... Det er jo sikkert ja. Derfor jeg får, vet du, alle disse klagene. For ja, ja. De får sine første en og to på karakterkortet. Men er ikke det også en del av å bli voksen, er å bli leise? Ikke sant? Hvorfor skal man skåne dem for følelsen mm. av å bli leise? Mm. Det er liksom som alle må være glad hele tiden, alle skal mm. være snille. Mm. Og så tenker jeg, jeg har også tenkt at hvis liksom sånn for det kunne jo også vært en morsom øvelse, at, mm. at man da gir dem litt bedre karakter, ja, siden ja. De har fått medhold, men mm. blir man glad på den karakteren man har sant. Laget på? Sant, jeg tror ikke det. For det er i hvert fall den karakteren du blir gladest for, den du har virkelig jobbet for. Ja. Men det kan jo hende at de har følelsen av at ja, ja. De har skikkelig jobbet skikkelig hardt. Ja. Men det er sånn det du ikke... har fortjent, det blir du ikke glad for. Mm. Det er som å gå og stjele solbriller mm. på Gardermoen, på flyplassen. Du blir ikke glad for å bruke dem etterpå. Mm. Det er litt sånn annerledes. Mm. Jeg husker det for veldig lenge siden da jeg søkte jobb som doktorgradsstipendiat. Ja. Det var lyst ut to stillinger, og så det er en sånn vitenskapelig kommission som vurderer vurderer de søknadene, og så vi var tre mm. som var vurdert helt like. Det var en liksom ut fra den kommisjonen, nei, eller hun første var kanskje vurdert som over, men så vi to, nummer to og tre, mm. vi var vurdert som helt like. Og så var det en mann, omtrent like gammel som meg, så vi var vurdert like. Og, så, og da, liksom, da tok jeg den der kjønnskvotering, vet du, at, mm. at når man blir vurdert likt, så jeg ble faktisk kvotert inn, mm-hmm. Vet du, da, dette er nesten sånn beslektet med klaging, mm. jeg klager på vegne av skjønnen mitt, ja, ja, ja. At jeg skal inn i en vitenskapelig stilling, når altså, ingen stor skade skjedde, for det ble lyst ut en ny stilling 3 måneder etterpå, da fikk han den. Mm. Men da bare kom på dette, og jeg har glemt dette, eller fortrengt dette. Mm. Jeg er jo ikke flau over å ha vært kvotert inn. Jeg er jo for kvotering. Mm. Men hva tenker du om i skolen, sånn elever som er voldelige, og skaper bråk, og angriper læreren, man hører jo masse sånt. Hva tenker du, og hvilke muligheter har læreren der for å skape ro i klasserommet? Kan man sette eleven på gangen, sende til rektor, hvordan kan man holde orden i klasserommet for tiden? Nå har jeg akkurat lest, vet du, den der Clemens Sarge, eller Sarge, jeg vet ikke hvordan han ville uttale sitt etternavn, den boken om han som ble utsatt for vold mm. i Oslo skolen, og den lange kampen egentlig for rettferdighet, og nå kan det hende at jeg, og den var veldig skremmende, altså veldig sånn at jeg ble nesten sånn, mm. jeg sa til min rektor på en medarbeidersamtale at
Nå jobber jeg på Hamar, så mitt inntrykk at liksom, jeg har aldri vært redd for å gå inn i klasserommet, at man snakker veldig mye om vold i skolen. Jeg har aldri vært redd. Altså at de elevene, mitt inntrykk av elever er at de er snille, høflige, hyggelige. Altså kjempesnille, kjempehøflige, kjempehyggelige, alle sammen. Det er bare at, altså, at de er ikke så kunnskapsrike som jeg skulle ønske at de var, men den saken jobber jeg jo med. Men akkurat den der boken, liksom, den gjorde meg jo litt redd. Og det er jo, altså, og nå spesielt nå som jeg får en åttende klasse, altså det er, og jeg vet sannelig ikke om jeg har midt på det tørre, for jeg husker jo nå for 3 år siden at jeg har sendt elever ut, men jeg vet ikke om jeg har lov til det. Ja. Altså at, og hvis jeg ikke har lov til det, hvordan holder du roen? Ja, ja. Hva gjør du da? Det skjønner jeg ikke. Men altså, man bruker jo de vanlige, altså det er sånn helt vanlig klasseledelse, at når du starter timen, så står alle, vi venter til det er stille. Så det er fint. Altså, at det er helt sånn god gammeldags pedagogikk. Jeg synes det var fint 1930-1940-tallet, hvor det var liksom respekt for læreren, og, og liksom, kanskje ikke så ekstremt at det skal bli sånn nå, men at det er noe i essensen derifra, at man hadde mye mer respekt for for læreren, og kateteret var litt sånn høyere opp, og man lærte, man hadde mye mer sikkert stillhet i klasserommet da, og lyttet til hva læreren sa. Og men nå er jo noe av problematikken ligger jo, og dette er jo igjen altså sånn norsk ideologi, at alle skal inn i det samme klasserommet. Og jeg mener jo at, at det er alt for mange elever i det klasserommet som ikke hører til det klasserommet. Altså at i og med at man har lagt ned spesialskoler, Så man har liksom elever med store kognitive problemer, adferdsmessige problemer, diagnoser. Alle skal med, liksom. Og alle skal inn i den samme. Og jeg har jo ikke spesialpedagogisk kompetanse, så jeg er jo på mitt beste med den såkalte normale eleven. Og jeg har jo ikke kompetanse til, til de vanskene og til de problemene som kommer inn i klasserommet. Så jeg kan på en måte bare håpe at jeg får en rimelig enkel klasse. Men får de i så fall en egen spesialpedagog som er med den ene eleven hele tiden? Nei. Det er sånn jeg trodde. Ja, igjen. Det er sånn man hører, liksom. Men det hadde vært, dette oppleves sikkert som litt sånn, noen kan jo ha en personlig assistent, altså det hender jo. Men de er jo aldri utdannede spesialpedagoger. Nei, de er ikke denne. Nei. Så man har jo liksom en spesialpedagogisk, man har den spesialpedagogiske kompetansen på skolen. Det har man jo, altså at man har en spesialpedagog på skolen, og så har man jo folk sikkert, noen lærere som har studert spesialpedagogikk. Men ikke alltid i det klasserommet hvor det trengs. For det jeg ikke skjønner er, hvis det er enkelte elever som lager masse bråk, og sånn som min eget utgangspunkt da jeg gikk på skolen, jeg vokste jo opp på Furuset her i Oslo, og da var det jo i klasserommet, var det jo elever som sto og kastet stoler på læreren, og bannet til læreren, og spyttet på han, og var frekke mot han, og kunne ikke gjøre noen ting, ikke sant? Og det var jo helt forferdelig, du kunne jo ikke lære noen ting i det klasserommet, og læreren virksom, han hadde ikke noe sånn, han kunne ikke gjøre noe med det, han fikk ikke noen konsekvenser. Men på den skolen også var det jo masse våpen, og elevene hadde jo med seg kniver og økser på skolen, og politiet rundt der hele tiden, og det var jo bare helt forferdelig. Så det var jo ikke noe, det var ikke så mye læring som foregikk. Så du har ikke lært noen ting? Nei. Så jeg sluttet jo på skolen etter 10. klasse, så sa jeg ha det bra til skolen og var ferdig med det. Og jeg ble ikke så veldig motivert heller av å gå der. Så det var jo bare en helt forferdelig tid. Og du måtte heller tenke på din egen sikkerhet når du skulle på skolen, og tenke på hvem er det som har med kniv i dag, hvem er det som har med våpen, hvem skal jeg holde meg unna, hvem er det som selger rusmidler og narkotika i pausen. Liksom, det var heller det, og så passe på å overleve og komme seg gjennom dagen. Nei, og det er jo dette, altså den virkeligheten man har i Oslo, eller på flere Oslo-skoler, det er jo geografisk her også, altså at det er jo vel Oslo Øst som er mest beryktet, at jeg også tenkte at jeg har lyst til å søke jobb i Oslo på sikt, altså at jeg håper jo at jeg kommer meg vekk fra innlandet på et tidspunkt, for nå har jeg liksom sonet der lenge nok, og de store barna begynner å bli så store at jeg er fri, og så har jeg jo liksom tenkt at hvor i Oslo kan jeg søke jobber for å liksom ikke bli redd. Ikke velge Oslo Øst. Nei. Det konstaterte jeg bare under den bussturen hit, at fy faen. Nå høres jeg ut som liksom den Oslo Vest-fruen som jeg ikke er, men jeg ville gjort det samme selv, hvis jeg hadde vært lærer, hadde jeg aldri jobbet på denne skolen her. Nei, men det er jo veldig trist. Altså, det er jo det.
Men det liksom, hva skal man gjøre på en måte? Jeg tenker at hvis man fratar læreren alle mulige muligheter for konsekvenser mm. da, for elever som lager bråk, mm. da går det ut over alle de andre elevene som faktisk har lyst til å lære. Ja, altså det som jeg savner, som man kanskje har en liten hjemmel for å gjøre, men som å utvise ja, elever. Utvise. Ja. Ja, utvise en dag, to dag, tre ja, ja. Dag. Jeg tror det var sånn da jeg gikk på skolen, for liksom, var det sånn 25 år siden, eller hva det er. Da tror jeg man ble utvist fortsatt, og at det fikk større konsekvenser. Og så eventuelt, jeg vet ikke om det var at du ble utvist permanent, men det var vel opp til en uke. Og så har man jo veldig tro på dette, og dette er jo litt en av de tingene som gjør at den norske skolen er, altså, jeg liksom klager jo på eller skylder på sosialisterne, altså at jeg har skrevet en kronikk om at lærerne har fått den skolen de har stemt på, altså den SV-skolen. Altså at man har veldig tro på sånne samtale. Altså sånn at hvis elevene bryter en regel, så skal du som lærer snakke med eleven. Skal forstå. Ja, ja, og så liksom snakker og gjennom, og jeg er litt lei av det. Altså, en ting er at jeg er ikke utdannet terapeut, altså at jeg er utdannet fagperson. Så jeg hadde bare lyst til at hvis en elev bryter en regel i klasserommet, i stedet for å bruke mitt friminutt etterpå til å snakke med eleven, som jeg heller ikke er så god til, altså jeg er ikke så god til å snakke, i og med at jeg liksom, det har jeg ikke, altså utover å være en vanlig trygg voksen, men jeg har lyst til å bare sanksjonere fort, altså fort anmerkning eller et eller annet, sånn at man mister en eller annen, et eller annet, og så kan jeg gå videre med undervisningen. Og det har liksom spredt seg en sånn kultur, også med tanke på den her oppførselsordenskarakteren, at man er livrett for å sette ned den karakteren. Alle skal helst ha god oppførsel. Og det sørger vi for med disse samtalene. Mens jeg tenker at, litt sånn som i Finland, at man har, liksom, man har til og med karakter. Altså man bruker karakterskalaen for orden- og oppførselskarakteren. Det er bedre da. Ja. Jeg synes det er fint det. Ja, og en helt sånn real tilbakemelding, tenker jeg. For det er jo det de vil merke når de blir voksne. Hvis de går rundt og er uhøflige mot folk og ikke hører på andre, så vil du får ikke noen venner, du får ikke noe god arbeidsplass, du får ikke noen venner. Altså det er bedre å forberede dem på det virkelige livet i stedet for at du gjør hva du vil, du får bra karakter uansett, alle liker deg uansett, alle er like, alle skal med, alle er snille, liksom. Det er jo ikke virkeligheten. Nei. Og så er det jo veldig ofte slik, altså dette er bare en sånn refleksjon og et sidespor, at sosial kompetanse og faglig kompetanse går veldig ofte hånd i hånd. Altså at er du dyktig faglig, så er du antageligvis også dyktig sosialt. At det er de elevene som sliter, de sliter jo gjerne da både sosialt og faglig. Ja, og jeg tenker de elevene som bryter grenser, de er nettopp ute etter grenser for å se hvor grensen går. At de vil ikke ha masse forståelse og samtale. Jeg tenker at de vil bare ha den harde grensen, for å vite hvor er veggene hen, hvor er dette rommet hen, og at det er det som gir barn trygghet, er å vite hvor er grensene. Ja, og jeg tror det er veldig mange gutter, spesielt gutter, vi svikter på den måten når vi går over til den der, la oss prate. Altså at, fordi mange gutter hadde trengt både de tydelige rammene, altså både når det gjelder atferd, oppførsel, men også faglig, altså den der, det som man har skimset av i mange år, altså den der, det å memorere, det å kunne liksom det grunnleggende fagstoffet. Altså noe sånn, noe så gammeldags som jeg praktiserer veldig mye, gloseprøver, eller rene rettskrivingsprøver i norsk, som er sånn memorere hvordan ordene staves, skrives, hvordan, at man har en grunnleggende kompetanse, eller grunnleggende kunnskap. Jeg husker jeg hadde jo sånn en veldig interessant, fascinerende samtale, for jeg hadde en klasse, var det da, 9. klasse i historie, og jeg hadde jo gitt litt for dårlige karakterer, mente sikkert mange siden, men man har jo ikke noen klageadgang på 9. trinn, men da hadde jo rektoren fått liksom noen samtale fra foreldrene, at hvordan kan sønnen min eller datteren min ha en eller to i samfunnsfag eller historie, eller kan hun eller han ingenting? Og da sier jeg til rektoren, kan ingenting. Altså, har ikke vist noen kunnskap. Og så sier rektoren et eller annet, ja, men hva med kompetanse da? Fordi man er veldig opptatt av at man skal vise sin kompetanse i de fagene. Vi gir karakter på kompetansen. Og så sier jeg at, kan du ha kompetanse uten å ha kunnskap? Og det er jo liksom, det synes jeg er sånn som i historiefaget. Altså at, hvordan kan du vise kompetanse i å
nå har jeg jo ikke læreplanene her, men det som står liksom ramset opp der, hvis du ikke har den grunnleggende kunnskapen, og jeg mener at mye av den grunnleggende kunnskapen i fransk, i engelsk, i norsk, altså sånn som setningsanalyse, sånne ting må bare memoreres, at hva er verbal, hva er subjekt, hva er indirekte objekt, hva er direkte objekt. Altså det krever rumpemuskler, du må sitte og bygge, eller sitte og øve. Og man har i veldig stor grad gått bort fra det der å sitte og øve, fordi det blir sett på som noe fy-fy, i hvert fall de progressive pedagogene ser på det som fy-fy. Hvorfor ser de på det som fy-fy, tror du? Du må lese den der Gunn Imsens Elevens verden, som er liksom den, eller du må ikke lese den, men det er den mest brukte læreboken, eller har vært i hvert fall i mange år i lærerutdannelsen, og de kaller dette for, er det innprentering, eller er det et ord? Ja, at som om det var noe galt med det. Altså at, mens jeg tenker at det er en god ting, altså noen ting, altså, fordi noen ting er jo fakta, som du skal kunne. Og så tenker jeg at det er ikke bare kunnskapen du lærer, men hva annet lærer du? Du lærer disiplin. Mm. Og liksom, dette her er disiplin. Legge deg selv i selen og virke. Ja. Mm. Og du må yte for å kunne nyte senere. Mm. Du må offre den tiden du har nå, fritiden din, du må offre energien din for å pugge dette her, fordi det gir deg mange gleder senere, åpner mange dører for deg senere. Mm. Og det er kanskje den viktigste leksen som kanskje lærere og foreldre lærer bort til barna, er det at du må offre nåtiden for fremtiden. Altså du må gjøre ting nå som du ikke liker, fordi det vil gagne deg fremover. Mm. Og ikke bare hele tiden velge lavt hengende frukt og gjøre akkurat det du føler for der og da til enhver tid. Og i tillegg så tenker jeg, som jeg også sier til, ofte til mine elever i fransk, at fransk er jo litt sånn som å lære to språk, hvordan det skrives og hvordan det uttales, fordi fransk er et veldig lite fonetisk språk, og bare sånn som nå kommer i løpet av de, sikkert de første ukene på 8. trinn, altså sånn hvordan man former spørsmål på fransk, altså en måte å forme dem er å lage en sånn, putte en sånn eske, pakke inn i setningen. Og den der eske skrives, det er jo liksom, det tar litt tid å lære å skrive den der eske, for det er mange ord og mange bokstaver for noe så kort. Og så kan jeg si til elevene at dette er at hvis jeg vekker dere midt på natta, så skal dette komme. Altså dere skal kunne både uttale og skrive det. Altså mange sånne ting som må memoreres. Så fremmedspråk er jo et veldig sånn godt eksempel på hvor mye tid og innsats du må bruke før du mestrer. Men det er litt fint. Altså når du da, altså at noen elever drar jo, altså drar litt på ferieturer eller kanskje til og med på språkkurs og kommer tilbake og veldig stolte hvis de fikk brukt det lille de kan, og det gir jo litt sånn mer smak til den puggingen eller til den der som må gjøres, altså fremmedspråk er jo i stor grad pugging, men der ser vi jo altså at altså sånn smarttelefoner, den her teknologiske digitale utviklingen har jo gjort at de færreste elever lenger kan pygge. Ja. Altså at de er vant til Google Translate, og alt er bare et klikk unna, og de har på en måte ikke den konsentrasjonen og den roen som min generasjon hadde, fordi vi hadde jo ikke disse forstyrrelsene. Altså vi satt og pygget, og det er, det kan jo være tungt fortsatt, selv om liksom de elevene som har valgt fransk, har jo valgt fransk for å kunne lære det, men fransk er kanskje det eneste fag, eller tysk og spansk, altså fremmedspråk, hvor de virkelig må sitte og pygge. Mm. Og jeg har tenkt på disse sosialistiske forsøkskommunene, hvor de forbyr lekser. Det er jo helt umulig å lære seg fransk med et timetall på 2 timer i uken, når du ikke kan gjøre lekser. Det betyr at du ikke kan liksom øve det du gjør på skolen, øve det hjemme, og så få sjekket det på skolen. Og det er jo sånn som jeg alltid sier, at sosialistisk skolepolitikk er basert på at alle skal bli akkurat like dumme, akkurat like middelmålige. Ja, ja. Og det er jo det man blir, hvis det er liksom, det er ikke lov å øve. Dere har ikke lov til å øve hjemme. Ja, ja. Men jeg tenker at hvis du skal, og jeg sier jo, jeg pleier jo å liksom snakke både på foreldremøte og til de elevene, at hvis du ikke er interessert i å jobbe, så bør du velge noe annet enn fransk. Og det er veldig mange elever som velger fremmedspråk, som ikke burde velge det, altså de burde heller tatt arbeidslivsfag eller noe annet som tilbys, fordi de har jo ikke konsentrasjonen, de har jo ikke rumpemusklerne, altså den motivasjonen det tross alt krever å liksom sitte og jobbe. Og man er jo vant til at
engelsk, for en nordmann kommer ganske gratis, du ser engelsk overalt, altså et visst nivå i engelsk har alle, fordi det er liksom, du kan ikke la være å høre engelsk, men du hører aldri spansk, fransk eller tysk. Så det jo fag som koster, og den generationen vi har nå i klasserommet jo ikke vant til at noe koster noen ting. Nei, sant? De sitter på TikTok, og de får instant gratification og reward hele tiden. De så gjerne døde, altså hele gjengen. Og det jeg ser det jo hjemme med mine egne slasker. Altså, gjerne døde folk. Gjerne døde tenåringer. Men hva tenker du om... Fordi det jeg tenker de store linjene her i USA, så har de den der galskapen med woke-kulturen og sånn, og de river jo ned statuer og sier at alt som har med disiplin og realfag å gjøre, det patriarkatet, og det må rives ned, fordi det gammeldags, og det hvite menn som har skapt matematikken og fysikken og vitenskapen, og derfor må det rives ned, og derfor alt som minner om disiplin og sånn i skolen, det patriarkatet, og det må vi ta avstand fra. Det litt den kulturen der, da. Det noe av det... som smitter over til Norge også, sånn at vi importerer amerikansk kulturkrig og woke-kultur? Her har du folk antagelig som kan snakke om dette mye bedre enn meg. Altså, Norge jo ikke upåvirket av woke. Nå så jeg bare det subjekt som hadde dette, at Venstre det mest woke-partiet. Ja, jeg så den der tegningen. Og så jeg har faen meg stemt på Venstre. Jeg snappet akkurat på veien hit på en bussholdeplass, så var det sånn stem Venstre for skole og klima. Altså jeg snappet og skrev at ja, jeg har stemt på Venstre, men jeg kommer til å angre. Ja. Men jeg hadde, uansett hva jeg hadde liksom stemt på, så hadde jeg angret. Jeg skal fortelle når jeg alltid... Nå svarer jeg ikke på spørsmålet, men det bare fordi jeg ikke kan svare. Så da snakker jeg om noe annet. Det er greit. Da er jeg en som politiker her. Men for Venstre er det eneste liksom klassisk liberalistiske eller sosialliberalistiske partiet ja, i Norge. Ja, sosialliberal, ville jeg heller sagt enn liberalistisk, men jeg skal fortelle alltid når jeg angrer det at jeg har stemt på Venstre, fordi Venstre har jo som et sånne ihuga nynorsk folk. Og hver gang jeg har sidemås undervisning for sånne elever på Hamar, som aldri har hørt en dialekt, eller omtrent liksom er så langt fra nynorsk som kan være, og så har i tillegg selvsagt store problemer med å skjønne, eller liksom at som er like mot nynorsk som en gjennomsnittlig FRP-er. Og når jeg må liksom undervise nynorsk, og så prøver å si at ikke liksom spør om du motivert, dere skal lære dette. Og så jo nynorsk, eller sidemåls, jeg hadde ikke lagt sidemålsundervisning sånn som det hadde lagt opp hvis jeg kunne bestemme. Så jeg på en måte, jeg føler jo med elevene, eller jeg jo litt sånn litt enig med dem. Og det jo alltid når jeg har sidemålsundervisning, det da faen at jeg stemte på Venstre. Faen. For de jo sånn garantister, fordi de jo sånn sidemålsentusiaster. Men hva synes du om nynorsken egentlig? Hva tenker du om det, å ha det faget i det hele tatt? Nei, altså jeg synes jo at sidemål jo en del av norskfaget, absolutt. Altså at det jo mange, hvis vi ikke hadde hatt nynorsk, så det mange romaner, dikt, ting vi ikke hadde lest, som vi heldigvis leser. Men jeg er jo ikke altså det at jeg underviser i nynorsk grammatikk og skal lære dem å bøye verber på nynorsk, og så skal de skrive tekster på nynorsk, det jo helt bortkastet når det to gjensidige forståelige språk, altså det så tullete. Norskfaget har et vanvittig stort timetall, og mye går til nynorsk, altså mye går til disse her idiotøvelsene. Og så har jeg også tenkt, og her må liksom, hvis du får tilbakemeldinger, jeg må sende et sånt spørsmål ut til lytterne. Fordi jeg tenkte nå som vi hadde eksamen, og de hadde jo eksamen både i nynorsk og bokmål, og når vi skriver, når vi har sånn heldagsprøve, tentamen, eller nå heter det ikke lenger tentamen, for da kan de bli lei seg, det heter fagdag. Så når vi hadde fagdag i nynorsk, så har jeg liksom tenkt at når de skriver en tekst, altså skriver en stil eller en sånn fagoppgave på nynorsk, hva annet er nynorskfaget? Hva annet er eksamen en oversettelse? Fordi de har jo tilgang til ordboken. De kan jo bare skrive og tenke den teksten på bokmål, og så med ordbok, så oversetter de det. Jeg skjønner jo, altså at jeg er ikke god i nynorsk, men jeg skjønner jo at de som er gode, altså det har jo noe med ordstillingen, altså man har en annen flyt, men ingen av mine elever, eller jeg, er på det nivået at jeg klarer å skrive på en måte bakken nynorsk, altså flytende nynorsk. Jeg greier helt fint den oversettelsesøvelsen og greier å rette tekstene til elevene, men jeg jo ikke en nynorsk forfatter, eller en nynorsk skribent. Og da har jeg liksom tenkt at hva verdien av at de rett og slett oversetter fra bokmål til nynorsk, hva verdien for de alle som har nynorsk som første språk, som skriftspråk, de greier jo å lese bokmål. Alle som har bokmål som første språk, klarer å lese nynorsk. Så det er så mye sånn
det så mye idioti, altså idiotimer som går på dette her, og jeg må liksom minne meg selv på at jeg får lønn for dette, jeg får lønn for dette. Ja, ja. Så jeg må, at når du er liksom, hele kroppen butter mot at dette er galskap, ja. Da må jeg bare huske at jeg har bra lønn, jeg får lønn for dette også. Jeg tenker det så viktig med mening, at man føler mening med det man driver med. Mm. Jeg husker det så jeg selv gikk på skolen, nynorsk føltes som meningsløst, for jeg kommer aldri til å bruke det, sitte og pugge det der, og da, det hadde jo rett, jeg kommer jo aldri til å bruke det, jeg brukte det jo aldri, og det sånn, at det så viktig da, spesielt kanskje den alderen, at man i hvert fall fører noen sånn meningsfullhet med det man lærer seg. Men samtidig, jeg vet ikke, altså, at jeg tror veldig mye oppleves som meningsløst, når du er et enåring. Det kan godt, ja. Veldig mye av det skolen gjør og står for og underviser. Mm. Og det er jo kanskje det du vet aldri hva du har bruk for. Nei, det er sant. Jeg er jo litt sånn, en parallell til dette er jo, Vi har jo det som så fint kalles for tvangssvensk på finske skoler. Og jeg var jo i sin tid en motstander av tvangssvensk. Mm. Jeg mente at man skulle kunne liksom fritt velge hvilket språk man studerer. Men jeg likte jo, altså jeg har jo likt svensk, jeg har alltid likt språk, så det var ikke noe problem for meg å lære meg svensk. Ja. Svensk er jo like enkelt som norsk, altså veldig sånn enkel og grei grammatikk på unntak. Så ikke noe vanskelig i det hele tatt, men jeg har jo tenkt liksom sånn at i ungdomsskolen hvor jeg profilerte meg på motstand mot svensk, at lite visste jeg da at jeg skulle liksom hamne i Norge, hvor jeg har tross alt liksom vært et fortrinn er kanskje feil ord, men at Gud så mye det har hjulpet, at jeg hadde skolesvensk, altså at jeg startet jo, da jeg kom til Norge, så gikk jeg jo rett på den øverste norskgruppen på norskkurset for innvandrere på Blindern, altså startet på nivå 4, fordi jeg kunne svensk. Jeg kunne jo ikke norsk, men jeg kunne svensk, og da kunne jeg liksom... Hvor gammel var du da? Vet du, da var jeg utvekslingsstudent, så jeg var 19 år, eller kom jeg som 18. Jeg kom som 18-åring. Jeg var 1 år eller 10 måneder på Blindern og tok historie. Hvorfor valgte du å komme til Norge i det hele tatt? Hva var det som gjorde at du dro? Vet du, det er et godt spørsmål, et morsomt spørsmål. Jeg svarer litt morsomt, fordi jeg hadde jo tenkt å... Jeg studerte samtidshistorie eller politisk historie på universitetet i Helsinki, og så hadde jeg lyst til å spesialisere meg i nordisk historie, så jeg hadde jo egentlig avtalt at jeg skulle til Uppsala universitet, men min bror, som er 5 år eldre enn meg, han hadde akkurat holdt på å komme hjem. Han hadde vært 1 år som utvekslingsstudent på NTNU, altså han er sivilingeniør. Og min bror, som er jo altså på mange måter mer begavet enn meg, men mindre begavet når det gjelder språk, men altså en bedre matematiker og fysiker, han hadde jo vært liksom, i Trondheim, og han hadde lært seg norsk, og jeg tenkte at ja, hvis min bror greier å snakke norsk etter å ha vært i Trondheim, så bør jeg også klare å liksom dra til Oslo. Og Oslo føltes jo litt mer eksotisk, altså Uppsala, alle drar jo til Sverige fra Finland. Mm. Så da liksom tok jeg et hakk over, nei, jeg drar til Oslo. At hvis min bror har lært seg norsk, da skal jeg også klare det. Altså da liksom, han banet vei på den måten, at det språket som jeg aldri hadde lært på skolen, liksom ble plutselig at, oi, det kan umulig være umulig å lære seg norsk, i og med at han også har gjort det. Og det var jo veldig fint, det er jo takknemlig for. Da tok jeg liksom det ene året, tok mellomfag i historie og norsk, og så dro jeg tilbake, og så var det senere. Så kom jeg, så møtte jeg jo da han som nå er eksmannen min, og kom tilbake for godt. Og ble her. Hva synes du er forskjellen på norsk kultur og finsk kultur? Merket du stor kulturovergang å komme hit? Ja, altså det er sånne ting... Vi finner det, tror jeg, vi er mye mer direkte. Altså at måten vi snakker på, sier ting på. Altså, ikke så mye småprat og sånt? Nei, ikke det heller, men altså kanskje først og fremst at dere er jo veldig sånn, går rundt grøten og pakker inn i bomull. Ja. Altså litt sånn satt på spissen at en, uansett hva en elev gjør, en norsk lærer sier at dere er så flinke, eller du er så flink og så bra, mens... komplimenter hos meg sitter veldig langt inne, eller liksom før jeg sier at noe er bra. Litt sånn, så jeg har en morsom anekdote her, altså minn meg på at vi snakker om
kulturforskjeller, men han der mellomstørslasken min, han han fikk jo nå ja, ble ferdig med ungdomsskolen og fikk vitnemål, og så hadde han kanskje liksom karaktersnitt på 5, så et liksom et bra vitnemål, og så fikk jeg liksom gratulasjoner fra hans venner, at så flink sønn du har, og så svarer jeg at ja, men dette er norsk skole, altså at hallo, at dette er å få 5 fra norsk skole. Det er ikke så, nei, dette er ikke olympisk gull. Ja, ikke sant, dette er ikke noe å rope hurra for jeg synes bare at han er jævlig lat. Og så sier han sønnen min til meg at ja, mine venner lurer litt på at er det fordi du er finsk forelder at du aldri skruter av meg? Og så måtte jeg lage en sånn skrutepost på Instagram og Facebook i samarbeid med ham, at sønnen min dårlig samvittighet. Ja, jeg fikk litt sånn at, og kanskje enda mer så fikk jeg sånn dårlig samvittighet at jeg egentlig bare gjentar de modellene som jeg har fått av mine foreldre, som aldri liksom fortalte til meg at jeg var flink, altså litt sånn den finske kulturen, at du skal liksom ikke. Jeg husker liksom sånn en setning min far skulle kunne si ofte, at la oss ikke gjøre dette til en skruteklubb, altså at man skal liksom ikke si noe positivt og pent, og det er kanskje litt den finske kulturen på godt og vondt. Ja. Så jeg har også liksom sånn måttet øve meg på, fordi veldig fort hvis jeg leser en elevtekst og skal begynne å skrive tilbakemeldinger, som alltid minner meg selv på at jeg må starte med noe positivt, altså at hvis teksten er ræva, i hvert fall, du har gode avsnitt. Altså et eller annet. Compliment sandwich. Ja. Først noe positivt, negativt, positivt. Ja, men jeg er jo litt den finske læreren som er bare går rett på kritikken. At, så det har jeg liksom blitt øvd meg på. Og så, ja, så dette at at man er litt mer positiv og oppløftende i Norge, på godt og vondt, fordi jeg mener ofte er det ufortjent at folk får høre, sånn som jeg skrev nylig på Facebook, at jeg synes det er problematisk at elever i barneskolen får hele tiden høre hvor flinke de er, også når de ikke er det. Mm. At det er litt sånn, det er så lett at, så bra, så flink, at man gir litt mye tom ros. Fordi da blir de avhengig av det også. Hvis de da senere aldri får høre at de er flinke når de blir eldre, så får jeg ikke høre at de er flinke. Altså hvis det er drivkraften din, da, den ytre valideringen, så klarer du ikke å ha noen indre validering, kanskje. Mm. At du må klare å være din egen heia-gjeng, tenker jeg, er viktigere enn å hele tiden være opptatt av alle andre syns. Men ros gjør jo godt, men ros for at det skal fungere, det må være liksom målrettet og spesifikt. Ja. Altså, nå har jeg en god anekdote her. Jeg hater sånne generiske, eller hva man skal kalle det, komplimenter. Jeg irriterer meg over dette. Nå kommer det good stuff her, for dette har jeg lyst til å snakke om. Jeg stemte jo på Venstre, og Venstre Lillehammer, jeg leste jo liksom programmet, jeg er medlem også i Venstre, så det er ikke så mye veldig nytt i programmet, men man må liksom se hva det de egentlig mener, og hva det de vil. Og så står det i Lillehammer Venstres brosjyr, eller den der program, at Lillehammerskolen har ekstremt dyktige lærere, og jeg bare... Og så skriver de på Facebook hvor de reklamerer for denne brosjuren sin, at ja, hva er belegg for å si at Lillehammerskolen har ekstremt gode lærere, ekstremt dyktige lærere? Altså, det er sånn kompliment at du bare kaster en kompliment, så alle lærere, hele Lillehammer er jævlig flinke, men de er jo neppe det, altså at, sikkert noen er det, men liksom sånn, eller sånn, nå var det lyst ut mange stillinger, vi får mange nye lærere på jobben min, og så var det lyst ut de der lærerstillingene nå før sommeren, og så sto det utlysende, fantastiske elever, og jeg bare, har vi det? Sånn, eller når du på en måte, jo, eller enda et eksempel, altså på sånne foreldremøter, hvor læreren til ungen din forteller at dette er en fantastisk gjeng, denne klassen er en fantastisk gjeng. Og det er sånne komplimenter, altså, fordi de kan ikke si noe annet. Lillehammer Venstre kunne ikke ha skrevet at læreren er noe annet enn ekstremt dyktige. Mm. Men hvorfor skrive noe som ikke betyr noen ting? Og der kommer finnen i meg. Du skal ikke gi komplimenter som er på en måte at alle lærere er flinke. Altså, det varmer meg ingenting hvis alle lærere er flinke i Hamarskolen. For jeg vet jo at det er ikke det. Altså det finnes gode lærere, det finnes dårlige lærere, en lærer, og den ene og samme læreren kan være god i en klasse og dårlig i en annen, eller god i et fag. Sånne liksom, sånne kollektive komplimenter, det er kanskje det riktige ordet, det hater jeg.
Men hvorfor begynte jeg å snakke om dette? Jo, altså at ros fungerer. Altså ikke sånn, så flinke dere. Hvis jeg liksom sier til hele klassen, så flinke dere. Det ingen som tar det liksom innover seg. Man må liksom være mest mulig spesifikk i tilbakemeldingen i rosen. At her var du, at Emilia i denne timen så var du veldig flink til å definere de begrepene eller et eller annet. Og litt samme sånn, og dette går jo tilbake til de kulturforskjellene, at det er veldig mye sånn opphausing i Norge. Så flinke dere er! Så fin gjeng dere er! Mm. Jeg bare, altså, finner ni meg at slutt nå. Altså, trenger ikke så mye sånn, sånn autopilot-ros. Ja. Som litt, og dette er nå en annen anekdote, dette er ikke noe med kulturforskjeller å gjøre, eller kan hende det har det, men jeg har jo ikke undersøkt det samme i Finland. Men Facebook og bursdager, altså folk som bare skriver gratulerer med dagen, jeg synes det er så platt. Altså, hvis det eneste jeg har å skrive er gratulerer med dagen, da lar jeg være. Fordi det er så... Du kan skrive det til alle, og så, det er jo det de gjør, og så kommer den der øvelsen når den som bursdagsbarnet skal takke, det er bursdag, er så gøy på Facebook, takk for alle gratulerer. Du har fått 400 gratulerer med dagen. Tusen takk til alle. Ja, og words are cheap, altså liksom, ord er, liksom, det er så billig å bare gå og skrive gratulerer med dagen. Ja. Så min policy, dette kan du adoptere, eller alle lytterne kan jo, altså at for at det skal varme, skriv noe pent om vedkommende. Og hvis det er bare en som fjern Facebook-kontakt, så har du ikke noe skrivet. Da trenger du ikke å gratulere med dagen en gang. Min tips er å slå av den automatiske at det dukker opp at du har bursdag. Fordi de komplimentene og gratulasjonene som betyr noe, er de som husker at du har bursdag uten å se det på Facebook. Ja, ja. Mm. Det er de som er ekte. Mm. De som husker deg. Ikke sant? Mm. Så jeg synes det betyr mye mer. Og jeg tenker at komplimenter får mindre verdi jo mer du bruker det uten at det er noen årsak til det. Hvis du bare kaster det ut, så får du mindre og mindre verdi hver eneste gang. Jeg tror det er kanskje litt sånn amerikansk kultur, hvor de har den småpraten sin, hvor de alltid, når de møter seg, ah, you look great, og når de starter med komplimenter med en gang, at det er kanskje noe av det vi importerer her i Norge også. Ja, og det tenker jeg også sånn kulturelt, at jeg har bodd også i California, hvor, liksom, hvor man oversvømmes av komplimenter og spesielt tomprat. Spesielt utseende hele tiden. Ja. Mm. Jeg har aldri følt meg så vakker som da jeg bodde i California. Yeah. Altså liksom alle de komplimentene som jeg fikk på min hud, og wow! Men jeg tenker det også liksom sånn geografisk sett at for den finne Norge er nærmere California. Altså at det er ganske mye sånn som jeg sa jo til en dame på garderoben på Sats som bare begynte å snakke out of the blue, altså sånn garderobeprat som dere behersker, som jeg ikke behersker. Altså jeg blir jo med på det, men jeg greier ikke å liksom finne, hva skal jeg, hvis det er liksom en sånn dame som jeg, ok, vi går litt på samme treningstider, men jeg begynner jo ikke å prate, altså jeg sier hei, men hva faen skal dere som begynner å snakke om? Nei, men jeg har ikke det repertoaret. Altså, og så føler jeg at det er så bortkastet, og så skal jeg bare begynne å snakke om været? Eller liksom, nei, da er det bedre å være stille. Men hun var så flink til å bare liksom... Ja, noen er veldig dyktige til det. Ja. Og det er jo de som gjerne blir selgere, kanskje, eller som på en måte tuner inn. Ja, jeg tror det. Det burde vært en sånn, når man kommer til Norge, sånn innføring manual i norsk småpratkultur, vær så god, så har du liksom trinnene for, hva kan man prate om i garderobeprat, hva kan du lære seg? Jeg var nå en uke, bodde en uke på hotell med halve ungeflokken, altså to av ungene mine i Helsinki, vi var, hadde en uke i Helsinki, veldig fin uke. Eller, man blir jo lei av å bo på et hotell, men det var noe så. Men i heisen på dette hotellet så var det sånn liksom påminnelse, dette er det på engelsk, at dette er et finsk hotell. Vi pleier ikke å snakke i heisen. Så gøy. Ja, det var et sånt kulturelt ord. Hva tror du det kommer av da i akkurat Finland, at man er litt mer sånn, holder litt tett på komplimentene, litt mindre småprat? Hvor kommer den kulturen fra, tror du? Jeg vet ikke, men jeg tenker at det er litt sånn ulike måter å oppfatte det, hva som er høflig. Altså at amerikanerne oppfatter det som høflig å fylle tomrommet, mens finnene tenker at du skal beholde ditt tomrom, og jeg skal beholde mitt tomrom. Altså vi blir jo ikke forstyrret av stillhet. Altså tvert imot, at det å opprettholde stillhet er jo egentlig høflig. Hvis man ikke har noe å prate om, hvorfor skal man da prate om noen ting? Ikke skape støy. Altså jeg tenker at det er en kulturell kode at vi er enten no talk eller big talk. Og hvis det ikke er noe, altså alt det som er mellom er jo egentlig unødvendig. Og
hvorfor fylle opp lufta med noe som unødvendig. Mm. Det sånn jeg alltid har tenkt også, at det mye bedre, og hvis du skal si noe, så må det ha en viss verdi, eller at du prøver å få noe verdi ut av samtalen. Men når det sagt, så sa jeg også til en dama på garderoben i Sats, at, at jeg blir jo i Norge, så blir jeg mer norsk, for at jeg ikke blir oppfattet som uhøflig. Mm. Så på en måte, jeg hyggeprater jo med dem som hyggeprater med meg. Nei. Altså at jeg tar jo ikke helt sånn enstavelsessvar. Så jeg mye blidere når jeg i Norge, kontra når jeg i Finland. Da kan jeg liksom slappe av og være litt mutt, og det som behagelig for meg som finne. Men det interessant når du inne på det, oppfattes mer norsk, da... Hva vil du si at det betyr å være norsk, være en nordmann for noe? Kan man, la oss gå inn på den. Hva er det å være norsk? Er det ikke en subjektiv følelse? Kanskje altså det? At, jeg tenker i hvert fall at, at man må liksom spørre seg selv, er jeg norsk? Og hvis svarer jeg ja, så er man norsk. Mm. Altså at, dette bør være helt uproblematisk å kunne definere selv, og jeg er veldig opptatt av å definere meg selv som ikke norsk. Altså jeg blir jo alltid litt sånn fornærmetvis. Altså at jeg kan legges frem eller presenteres i aviser, eller hvis jeg holder et foredrag som den finsk-norske samfunnsdebattanten, eller den finsk-norske forfatteren, og så korrigerer jeg alltid. Jeg er ikke norsk, jeg er bare finsk. Men jeg gjør det jo delvis også fordi jeg er jo på en måte smertelig klar over at jeg ikke snakker, altså at jeg har min etnolekt, at jeg har en aksang når jeg snakker norsk, så man hører at jeg ikke er norsk. Og så er det også altså at jeg har ikke tatt statsborgerskap, fordi hva skal jeg med det? Det eneste jeg skulle med det var jo å stemme med et stortingsvalg, men det har jo ikke vært et stort savn, eller det har bare et savn hvert fjerde år. Og så koster, altså nå som man tillater dobbelt statsborgerskap, nå kunne jeg jo blitt norsk, men det koster jo noen tusenlapper, og det har liksom ikke de fordelene. Men jeg er jo alltid sånn at, nei, jeg er ikke norsk, og jeg bor i Norge, det gjør jeg, men liksom jeg trenger ikke å være norsk heller. Altså det holder at, det er kanskje liksom, man hadde kanskje hatt større behov for å definere seg som norsk, hvis man kom, jeg vet ikke, utenfor Norden kanskje, fra den tidligere tredje verden, at nasjonalitet, altså i og med at nasjonalitet, norsk nasjonalitet, da åpner dører, tilgang til tjenester som jeg har tilgang til i kraft av å være finsk. Hva er det som skulle til for at du, la oss si, hypotetisk skulle definere deg som norsk? Hvis du, jeg vet. Ja. Ja. Mm. Førsteplass på stortingsvalglista i Innlandet, Innlandet Høyre. Mm. Da blir jeg norsk på dagen. Ja. For da er jeg garantert plass på Stortinget. Ja, riktig. Men også det å ha... Så dette som et tilbud til Innlandet Høyre. Ja. Jeg har det lyst på en jævla god kandidat. Ja. Men det, hvis du, la oss si, hadde norsk statsborgerskap, norsk pass, vil du da se på deg på en måte som norsk? Eller handler det å være noe... Handler det om kulturen, eller handler det om hvor du er født, eller handler det om... prøv liksom å se... Det må være summen av det. Summen, ja. Mm. Men det må jo være også sånn... altså at... hvis jeg hadde, altså at jeg kjenner veldig godt 17. mai, at jeg ikke er norsk, fordi jeg betrakter alt gjennom liksom et sånt vindu, eller sånn at, ok, det... Ja, med finsk flagg i toget. Nei, jeg bare blir hjemme, fordi det blir liksom, blir too much, altså at jeg, og jeg har ikke noe lyst til å provosere, jeg trenger ikke å gå med et finsk flagg, men liksom, det gir ingen, altså at jeg får jo ingen nasjonalfølelse av det, eller jeg får jo ingen, jeg blir ikke varm i hjertet av det. Jeg bare registrerer, ok, dere feirer, men jeg kjenner ikke at dette er min dag. Men jeg har jo, altså det er jo finske ting, altså sånn som nå i sommer, vi har jo litt sånn tradisjon å gå på litt på historiske museer, og krigshistorie er veldig sentralt i Finland. Hvis jeg ser på en finsk krigsfilm, eller hvis jeg leser en bok, nå hører jeg på en lydbok hvor man har kommet til... Jo, jeg hører på en veldig god lydbok, dette er på finsk på Storytel, altså hun som etablerte Marimekko, altså den store finske tekstil- og tekstilprodusenten og klesprodusenten, interiørprodusenten, og hun, nå har vi akkurat kommet til vinterkrigen, og hun mister alle sine tre brødre i vinterkrigen, og da kan jeg liksom kjenne meg veldig finsk, for dette er en del av min slekts historie også. Altså jeg også har en bestemor som mistet sine tre brødre i krigen og sånn. Så, og da liksom kjenner jeg hvor finsk jeg er, hvordan liksom, nå to generasjoner etterpå, hvordan jeg liksom bærer
fortsatt den sorgen eller den der krigens arv, og det gir jo meg en nasjonal følelse, og det gjør meg varm, og det gjør meg liksom takknemlig for disse som mistet livet sitt for at jeg skulle kunne leve et fritt og godt liv, ikke i Sovjet-Finland, men i Finland. Og sånne ting liksom rører meg fordi jeg finsk. Og så selvsagt, altså, teoretisk sett så vet jeg som historiker at nasjonalisme er jo bare en oppfinnelse, altså det er bare en teoretisk konstruksjon som har fungert noe ganske bra i en viss tidsrom, i et visst tidsrom i historien. Det kan godt hende at det kommer noe annet etterpå. Men jeg kan liksom kjenne de nasjonalistiske og de nasjonale følelsene og den varmen og den takknemligheten. Men jeg liksom... Når var jeg i denne boken, Den jegerånden, der var det liksom en eller annen sånn bilde da, før da du kom med kaffe, liksom. For det stod en norsk krigshelt, ja, og så kunne jeg bare le, finnes det norske krigshelter, tenker jeg. Sånn distanse kan jeg ha til norsk historie, nordmenn, norskhet. Ja. Altså, jeg er kjempeglad i Norge, det er jo ikke det. Og jeg trives godt her, og liker Norge og nordmenn, men jeg er jo ikke norsk, og jeg blir sikkert ikke norsk, fordi den grunnleggende ryggmargsrefleksen min er så finsk. Jeg prøver liksom å finne ut av hva det betyr å være norsk, ikke sant? Så kanskje det har mye med det røttene, hvor man kommer fra, hva man har vokst opp med, historien sin, de tidligste minnene, familie, altså det dypeste da, er det det som kanskje er mest essensen? Ja, og så tenker jeg også, her er det også... Nå er ikke dette svaret på ditt spørsmål, men kanskje nå beveger vi oss litt sånn horisontalt her, sånn som man skal i en podcast. For jeg har tenkt mye på dette at jeg har forsket i sin tid på sosial klasse, og tenker veldig mye på sosial klasse. Og jeg har jo slitt ut en norsk ektemann, altså som jeg var sammen med i 15 år, som er altså fullstendig norsk, eller fullstendig og fullstendig, hans far er jo faktisk fra Østerrike, men har bodd hele sitt liv i Norge og født og oppvokst her. Og vi hadde jo aldri noen kulturforskjeller i ekteskapet, fordi han er jo gudbrandsdøl, og de er jo litt finner, altså ikke alt for mange ord, og ingen komplimenter, og ikke noe følelsesprat, så det er bare helt daust. Så jeg hadde jo aldri følelse av å være sammen med en norsk mann, jeg følte at jeg var sammen med en finsk mann. Og det er jo sånn, altså at jeg tror at ekteskapet gikk i dass, det har jo ingenting med kulturforskjeller å gjøre. Og jeg liksom senere tenkte at jeg tror klassebakgrunn er mye, mye mer avgjørende her. At Norge og Finland på 80-tallet, da vi var 70, han var, liksom, var noen år eldre enn meg, så han har jo liksom levd gjennom 70-tallet. Jeg rakk så vidt å bli født helt mot slutten av 70-tallet. Men vi har vokst opp under omtrent like forhold, altså sånn, sosialklassemessig, og så har sett på de samme TV-programmene, samme musikken. Ja, referanserammene er like, og hvor mye penger man hadde i barndomsfamilien, som jeg antar styrer ganske mye, altså ditt forhold til penger, ditt forhold til sosialklasse, altså at vi hadde lik oppvekstbakgrunn. Altså samme tenker jeg nå, nå som jeg lag med han, som jeg sa at jeg kom fra Lilleaker, fra andre siden av Oslo, og han er jo heldigvis ikke en Oslo Vest-mann, altså sånn ikke født og oppvokst i Oslo Vest, for da tror jeg liksom at den klasseforskjellen hadde kommet inn i bildet, fordi han er jo født og oppvokst i Trondheim, og med omtrent lik, eller sånn at man er fra middelklasse eller litt lavere middelklasse, har de samme referansene, fordi Norge og Finland på 70-80-tallet var så innmari like. Så det tenker jeg at nordmenn er veldig lite vant til å drøfte, diskutere, tematisere sosial klasse. At det er litt sånn farlig tanke for dem, fordi man er så opptatt av at alle er helt like. Ja, likhetskultur. Men alle er jo ikke helt like, og det er jo sånn, og det du er født og oppvokst med, som jeg sa, det definerer jo ditt forhold til penger. Og det er jo sånn, hvis du skal, sånn som jeg forhåpentligvis på et tidspunkt gifter meg med han mannen fra Lilleaker, og liksom skal prøve meg på et nytt ekteskap. Og sånne ting kan jo bli store problemer hvis man har veldig stor forskjell på hvordan man betrakter formue, eller hvis man har veldig stor forskjell på formuer. Altså, jeg synes bare det at, men nå er jeg sikkert i og med at jeg har forsket på sosial klasse i mange år, at jeg er kanskje ekstra opptatt av sosial klasse, men bare det at jeg og han har omtrent like mye egen kapital, hvis vi skal liksom kjøpe noe sammen, det er bra. Altså, det synes jeg at det er ikke så vanvittig, han har jo høyere lønn enn meg, altså privat offentlig sektor, men at man ikke har kjempestore forskjeller på hvor mye man tjener, hvor mye egenkapital man har, det tenker jeg nesten viktigere
än vilket land, vilket språk, alltså mm. i och med att Norge och Finland är ganska lika. Mm. Eller att det är västliga land i alla mm. fall, att det har mycket mer att säga. Si. Mm. Att det är det viktigaste kanske. Att det är ja. Ganska lika kulturen. Norden, ja, Norden tänker jag väldigt likt. Mm. För det var ju väldigt, sånt som där bodde i USA, väldigt lätt att bonde med de mm. som kom från Norden. Ja. För det är liksom, man har de referensrammerna är så lika, så man ja. Tränger liksom inte att förklara sig så väldigt mycket. Mm. Vad vill du säga att norsk kultur kan karakteriseras som när du ser det lite sån med finska ögon lite utifrån vad är norsk kultur på något sätt är överskrifterna där happy go lucky ja vill jag optimism ja och så lite sån det är så bekymringsfria alltså för ja. Det är och det är lite sån detta går ju tillbaka lite till skolan alltså för jag tror liksom att de flesta eleverna de växer upp i speciellt jag jobbar på en skola på Hamar Väst alltså att väldigt lite fattigdom väldigt lite alltså att där de växer upp i extrem välstånd alltså att de har två föräldrar som går på jobb och de har kanske ett sösken alltså att de har ju pengar till jag ironiserade jag en elev hon tåler det alltså en uppegående söt flott jente som liksom rätt för examen eller liksom en gång i maj skulle ta en helgetur till New York jag bara, ja ja du tar en helgetur till New York när du ja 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 och det är liksom som jag sa att du är norsk elev i ett nötteskal ja, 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 ja. Tionde klass ta en liten helgetur med systrarna sig till New York det är nästan överklasse då det är inte medelklasse längre jo jag tror det där det alltså selv jeg, eller nå er jeg ikke, altså at jeg er, som jeg alltid sier, at jeg er en fattig alenemor på Kiwi, fordi jeg bor på toppen av en Kiwi-butikk, at jeg er alenemor og firebarnsmor. Jeg kunne tatt en helgetur ja, ja. Til New York hvis jeg ville, ja. Hvis det var det jeg prioriterte å ja, bruke ja. Pengene mine på, men jeg bare orker ikke det. Jeg synes det høres så maset ja, ja, ja. Ut, liksom. Lang helg, eller sånn fredag, søndag, eller torsdag, søndag i New York. Nei, jeg drar heller til Finland. Men norsk kultur, liksom optimisme, happy-go-lucky, ja. Velstand. Bekymringsløst. Fordi på en måte det alltid det är alltid nav, det är alltid olja, ja, det är alltid någon sån. Det är ett säkerhetsnät som räddar dig. Ja, för jag tror liksom, hvis jag tänker på mig som finne, jag husker den stora ekonomiska depressionen då Sovjet fallt, den finska östhandeln fallt. Husker da min far mistet jobben, kom hjem, liksom ble arbeidsledig. Jeg husker den miseren. Jeg født og oppvokst i Lahti. På sitt verste tror jeg arbeidsledigheten i Lahti var 28%. Det var helt grusomt. Jeg var på ungdomsskolen da. Så jeg på en måte den upplevelsen i kroppen så jag tänkte jag husker jag hade ett väldigt som bevisst tanke att jag skulle studera så jävligt hårt att jag aldrig blir arbetslös. Och alltid liksom sån jag måste alltid ha bufferkonto alltså att jag måste alltid ha en backup alltså att jag är väldigt upptatt av trygghet ja. Troligt mycket mer upptatt än en genomsnittlig norrman. Och jag är också som en god finne väldigt upptatt av att betala bolånet gärna lite fortare än liksom inte sån att man kör avdragsfritt och liksom brukar pengar. Jag är heller sånt om att bli gäldsfri, om att bli gäldsfri. Ja. Och det kunde jag kanske ha klart i inlandet, men hvis jag flyttar till Oslo så är jag plötsligt så gäldslave. Ja, nettopp. Men hade det inte något säkerhetsnät i Finland på den tiden? Alltså fick han nog från staten som var någon hjälp? Jo, man hade ju namn, men alltså det, i den ekonomiska depressionen alltså detta är lite som makroekonomi. Mm. Östhandeln tar slut, man har liksom inte någon export till Sovjet längre, så man måste ju börja kutta vanvittigt mycket på de sociala utgifterna. Mm. Samma lite den högre regeringen nå i Finland gör, alltså kutta ner på dagpengar, sykepengar, alltså att allt det som är så jävligt gott i Norge. Mm. Alltså det är ju många som brukar sykepengar som sån indexförsäkring. Är de leja av jobben sin så skaffar de sig fibromyalgi som jag älskar och harselen sån som han har kona till Erik Kristoffersen med fibromyalgi som mådde bo var det i centrum istället för med ham och sålde lägenheten med gevinst. Men oavsett ja, nej alltså att man brukar den sjukmeldings alltså att man har ju inte de utelserna alltså utelserna i Norge är ju på ett helt annat nivå alltså ja. Utelserna för de som inte jobbar än i Finland alltså sån att man har liksom efter sjukmelding så kan du gå liksom flera år på arbetsavklaringspengar och det är trygg uansett. Ja ja. Mm. Och jag har alltid lite sån jag tränar ju alltså jag har haft lite skriva permission alltså att jag har eller egentligen förlängt födelsedagspermission för jag har ett barn som är under 3 år så jag har liksom förlängt födelsedagspermissionen så att han har ju fortsatt varit i barnehagen och så har jag skrivit böcker och så har jag inemellan gått liksom på sats på dagtid
Og der det jo liksom folk som går på arbeidsavklaringspenger. Ikke, ikke kan de jobbe, men trene kan de. Ja, det går fint. Fy faen, altså. Fy faen. Det luksussamfunn ja. Vi har, da. Ja. Ja. Men hva mer tenker du av verdier i det norske samfunnet? Hva verdiene? For jeg tenker sånn, vi et veldig tillitssamfunn. Vi tør liksom på hytta, vi kan gå fra døren ulåst. Vi ikke redde for at folk skal stjele så mye. Vi, det mye tillit mellom borgerne, men også mellom innbyggerne og stat. At vi, vi tror veldig mye på det staten forteller oss, at det er riktig. Det mye tillit der ute. Tenker du, hva tenker du rundt det? Ja, ja, ja. Tillit er jo det som karakteriserer egentlig alle nordiske samfunn, men men jeg tror, men her trenger du liksom andre folk enn meg til å snakke om, som kan snakke om dette med hva gjør, fordi jeg veldig sånn altså som sagt, jeg stemmer jo på venstre sånn, for mer innvandring, men og det lett for meg også på Lillehammer eller på Hamar å være for mer innvandring, mens hvis jeg flytter til Oslo så, og allerede det lille jeg ser at dette en delt by, altså at det har kommet hele veien fra Oslo Vest til Oslo Øst og ville jeg hatt mer innvandring her, burde man kanskje blande litt mer først, eller et eller annet. Altså at, og så er det jo sånn at, at det med innvandring, det gjør jo sikkert noe med tillit, men igjen, her tenker jeg litt med en åpen munn, uten at jeg er godt nok skolert, eller godt nok belest, til å snakke om disse tingene med troverdighet. Og jeg tenker at det er noe av det vi er nødt til å ta vare på, fordi det er jo så, det er noe av det fineste med nordiske samfunn. Og tillit har man jo så lenge. Dette tenkte jeg også da jeg leste den der Clemens Særs-boken. Altså, tillit har du akkurat så lenge til du liksom mister den, fordi noe skjer som gjør at, altså litt sånn som jeg sa til min rektor på medarbeidersamtalen, at jeg er aldri redd for å gå inn i klasserommet eller komme på skolen. Men plutselig, hvis det skjer en dag, så har du mistet den på en måte, den tilliten. Eller da er du redd og markert med resten av. Og da må den bygges opp igjen. Ja, og kanskje, og hvis det skjer noe sånn som det skjedde med ham, altså at han nesten ble tatt livet av, kanskje får du aldri den tilliten igjen. Og det er jo og det er jo veldig, veldig trist, og men hva skulle jeg egentlig, ja, altså at det, så langt så lever jeg jo, altså at min tillit er jo høy til samfunnet, til andre innbyggere, altså at jeg er, lever jo ganske sånn et skymringsfri, altså litt sånn blåøyd liv. Ikke alltid jeg låser på Lillehammer heller, det er litt avhengig. Altså at jeg har sånn, det har skjedd noen ganger at postkassen min blir stjålet, og da begynner jeg alltid å låse døra, være litt flinkere med å låse døra. Men det er interessant, altså, nettopp du kommer fra Finland, og så ser jeg bare, uten at det må være liksom, basert i forskning og teori, men mer sånn bare hva du ser, hva du opplever som norskt på en måte. Hvis du ser en person som, dette er en norsk person, dette er en finsk person, hva vil de, liksom, de generelle forskjellene være? Ikke spesifikt, men mer sånn ofte da, sånn gjennomsnittlig de forskjellene som du ser. Nei, som jeg sa, at finner er mer direkte, og vi er mindre pratsomme. Altså, og så ville jeg kanskje sagt at generelt vi er mer hardt arbeidende. Ja, mer konkurranseinnstilt, kanskje? Nei, eller kanskje mer sånn, ja, det kan være en del av det, men altså at norsk arbeidsliv er ganske avslappende sammenlignet med finsk arbeidsliv. Ja, ja. Så jeg tror man har en litt annen arbeidsmoral innen den man har i Norge. Altså at man er jo, man kan jo dra på hytta i Norge på torsdag. Ja, ja, ja. Helgen starter onsdag, liksom, pakke bilen. Ja, ja, litt sånn, jeg har jo en gang skrevet om dette, liksom, før i tiden så hadde man vinlotteri på fredag, men så har man begynt å ta det onsdag, liksom, for folk er ferdig. Og mandag og tirsdag blir inneklemt dag mellom helgene, så det er egentlig ikke noe arbeidsdager igjen. Nei, så det er sånn, så nordmenn setter mye, altså jo, en gjennomsnittlig finne, og dette har jo vært diskutert litt i en sånn finnegruppe på Facebook, altså man henter veldig mye av sin identitet og ære gjennom jobben, og gjør jobben sin bra. Så jeg tror en gjennomsnittlig finsk identitet er mye mer knyttet til arbeidsidentiteten og hvordan man leverer på jobben. Yrkestolthet. Ja, ja, og nordmenn er jo sånn, altså, man har jo, dette er selvsagt, altså dette er, nå snakker vi veldig grovt. Ja, generaliteter. Ja, ja, det er mange dyktige folk på jobben min, på, sikkert på din jobb også, altså sånn, som leverer prima til tross for at de er nordmenn. Men kanskje den generelle kulturen også. Altså sånn, bare det å bli sykemeldt, altså det har jo gjort så, altså det er mange som blir syke i Norge, altså det er sånn, jeg tror finner
kanske delvis för att de är så rädd för att miste jobben. Mm. Alltså att man har den depressionserfaringen i kroppen i min generation och uppover. Att man liksom kanske till och med möter sjuk på jobben. Men normen då, de kan bli sjukmält själv när de inte är sjuka. Är det lättare att miste jobben i Finland? Att du kan få sparken lättare än du kan i Norge? För i Norge kan man nästan aldrig få sparken. Ja, ja, ja det är lättare. Alltså, det är ingen land som har, inte något land som har så bra stillingsvård ja, ja. Som Norge. Du kan egentligen göra vad du vill. Ja, du... ja det är nästan, man skulle liksom kört ett sånt försök. Alltså, ja, ja, socialt experiment. Ja, att, det är så, hvis jag hade mött upp på jobben, vet du, dritings, ja, ja. Så hade jag fortsatt inte fått sparken. Jag hade du hade bara fått samtal. Ja, vägledning. Ja, och... Förstå dig. Men jag är ju alltid lite rädd för att att jag får sparken. Alltså, ja. Jag har ju alltid lite sån, jag vet inte om det är för det jag är finsk eller för det jag brukar yttringsfrihet ja, ja. Och säger såna ting. Så jag är ju lite sån alltid att hvis jag liksom rektorn vill snacka med mig så är jag alltid sån okej, är det nå jag får sparken? Ja, det är intressant. Har du fått mycket sån tillbakemelding på att du är att du snackar med i medierna och i samhällsdebatten och sånt får du någon liksom motstånd på det från arbetsgivare eller från ställe du jobbar på? Nej, jag har alltså att jag tror liksom min rektorn är ju väldigt inneförstått med att förstår att, att det är två olika ting. Alltså att man har yttringsfrihet ute i samhället. Alltså att, det, att jag har två olika roller. Mm. Alltså jobben är vanlig lärare på lik linje med alla och opererar ut från forskriften och upplärningsloven och, ja, ja. Och rektorns styringsrätt. Gör det hun säger att jag ska göra och så har man så har jag en annan jobb eller en annan roll som meningsbärare när jag brukar yttringsfriheten min. Och någon gånger sånt som här också liksom jag måste tänka vad kan jag säga? Si? Alltså att jag kan ju inte komma med allt för specifika exempel. Alltså att jag också taushetsplikt och det säger ju alltså själv. Men det är klart att det är någon sån gråzoner där jag också tänker att jag kan bli tatt för detta eller att detta kan bli tatt illa upp. Och det kan ju gått henne att utan att jag vet om det alltså att jag är ju alltid jag är ju så nöjd att tåla att folk snackar om mig, folk snackar om mina yttringar. Och det kan ju hända att mina kollegor snackar alltså att det är ju de har ju också sina meningar, men jag blir ju väldigt sällan liksom som konfronterad att du hade den och den texten eller du sa det och det. Alltså att jag tror bara att folk är bara sån väldigt sån ryddiga på att okej okay, sanna ute är något annat än sanna här men vad de snackar sig mellan utan att jag är till stede, det kan jag inte veta men jag tänker ju och detta är liksom sagt på podcaster tidigare eller också men detta är sån man vet ju inte alltid alltså att nu går vi tillbaka till de elever som inte ser i spegeln och liksom klagar på yttre omständigheter eller alla andra. Alltså detta är ju som plagar ju mig att jag inte får jobb på Lillehammer. Och det kan ju hända att kanske är jag så udugelig att jag inte får jobb på Lillehammer. Men alltså att det kan ju vara mig, selv om jag letar rätt. Alltså delvis är detta ju en psykologisk inställning alla människor har, alltså att för att upprätthålla ett positivt och gott självbilde, så letar vi egentligen efter orsaker hos andra. Att det är inte min fel, att egentligen är jag jävligt god, det är alla andras fel. Så egentligen dessa elever som klagar det är ju egentligen en vanlig sån mekanism med det också. Och så samma här, alltså att, för det är nog inemellan, alltså jag orkar inte vart år, men jag söker ju lärarjobbar i Lillehammer kommunen, alltså för att kunna ha en tillsvarande jobb med mycket kortare resetid. Alltså nu sitter jag i bilen 2 timmar varje dag för att komma mig till och från jobb. Och det är ju liksom sån, jag har ett helt vanligt yrke. Alltså att vi skulle tro att jag kunde undervisa på Lillehammer också, men nej, de vill inte ge mig jobb. De vill inte det? Nej, och det är ju lite sån, och nu i år så jag informerade min rektor på Hamar att bara så du vet, för detta är offentliga sökerlistor, att jag söker nog igen, men jag gör det, alltså att jag vet att jag inte får, men jag gör det bara för att kunna se att jag får ju inte jobb på Lillehammer när jag liksom ändeligen reser därifrån. Och det har jag inte en gång fått liksom som, att tack för söknaden, att du blev inte tatt i betraktning, alltså de har intervjuat någon andra. Och det är lite så morsomt, för jag är ju egentligen toppkompetent som lärare, alltså att jag har ju flera undervisningsfag, massivt med studiepoäng, lång erfaring, alltså att jag är ju en lektor med lång ansiennitet, och hvis man ska i offentlig sektor så ska man ju operera utifrån kompetensprincipen. Så jag egentligen borde ha blivit kallt till intervju, och så skulle de kanske ha funnit en orsak till, alltså en unnskyldning att utifrån helhetsvurdering, inte vet jag kan inte, men jag brukar en gång inkallt till intervju. Att, vad tror du det kommer av? Min hypotes är ju att fördi jag är en meningsbärare. Alltså att jag kommer med
Altså Lillehammer en veldig sosialistisk by. Mm-hmm. Altså, det har vært Arbeiderpartiet styrt helt siden ja. Krigen i alle årene. Og så det en by i Gudbrandsdalen, og det jo folk har enten ikke meninger i det hele tatt, eller så har de bare de riktige meningene. Aha. Og de riktige meningene, de jo i tråd med Arbeiderpartiets politikk. Så de tingene som jeg sier om skole, de jo veldig politisk ukorrekte, fordi de jo ikke sosialdemokratiske meninger om skole. Altså de jo ikke en tilhenger av den skolen som bygd opp på reformpedagogikk og SV og AP-politikk. Så jeg tror liksom at det en ting, altså at jeg så avvikende med at jeg har meninger, og de meningene så avvikende fra mainstream, det som man skal mene. Altså, selv Høyre på Lillehammer jævlig svak. Altså, at de har jo sånn, når de snakker, det høres ut som Arbeiderpartiet snakker. Ja. Altså, så de så, ja, at de så tamme. Og jeg tror fordi det ikke, fordi det ikke slår an, altså at du vinner ikke med høyre retorikk, eller hva man skal kalle det. Så det en ting, og den andre tingen tror jeg at folk tenker at jeg veldig krigersk, eller dette en sånn hypotese jeg har, at folk tenker at jeg veldig vrang, fordi jeg liker jo samfunnsdebatten, jeg liker å debattere i media, og da folk tenker kanskje at på en arbeidsplass, så jeg hele tiden sånn, at, hva mener du, jeg mener dette. Altså at utfordrer blir, alt. At jeg veldig slitsom. Aha. Og så, så jeg tror liksom at det handler, dette som sagt min hypotese, vi burde ha innkalt til podcast. Alle du burde vært her alle sammen. Ja, fortell. Hvorfor ansetter de ikke? Hvorfor får jeg ikke jobb? Gi meg jobb, da. Hva galt med meg? Og så var det også en som jeg ikke har tenkt på tidligere, og det jo en veldig interessant observasjon, fordi jeg har jo intervjuet til min neste bok, så intervjuet en sånn gammel lektor på Lillehammer videregående, og han sa at det kan jo ha noe med din form å gjøre. Og det var et tankekors. Fordi jeg, og her kommer litt det kulturelle inn, altså at formen min veldig direkte, språket mitt veldig direkte. Så det på en måte, og dette litt sånn paradoks, fordi man snakker jo også innenfor sosialismen, man snakker så veldig pent om mangfold, at vi skal ha mangfold. Men jeg representerer mangfold som Lillehammer ikke vil ha. Mm. Ja, ja. De er veldig glad i mangfold, bare ikke mangfold av meninger. De skal ha enhet i mening. Ja. Bare jeg hadde vært svart, men de samme meningene som alle andre, så hadde jeg representert mangfold. Ja, ja. Men jeg representerer mangfold som de ikke ønsker. Fordi, det er det jeg tenker på når du pratet nå, at burde ikke en skole gå foran som et godt eksempel i samfunnet, og nettopp innhente meningsforkjempere som ikke er enige med sine egne meninger, og ha et mangfold av meninger og ideer, og legge til rette for ytringsfrihet for de som man ikke er enige med, og liksom nettopp derfor ansette folk ikke bare med forskjellige hudfarger og legninger og alt det der som skal kvoteres inn, men også ansette folk som har da helt diametralt motsatte meninger, høyresiden, venstresiden, at du har et utvalg av forskjellige ting da, i skolevesenet. Eller så, meninger burde jo egentlig ikke spille noen rolle i ansettelsen. Altså at det jo sånn... Eller det. Ja, fordi det jo kvalifikasjonene som skal bestemme. Men i hvert fall ikke være negativt at du på en måte er en del av samfunnsdebatten. Nei, og dette jo ikke, altså dette jo ikke åpent. Dette jo liksom hypotese fra min side, fordi jeg synes jo også liksom at det rart. Men jeg tror liksom at i og med at jeg så synlig på Lillehammer gjennom disse meningene, og de så på kanten av det hva en gjennomsnittlig Lillehammer mener eller kan mene, så blir det jo sånn at dette høres nå kanskje litt blærete ut, dette er bare en hypotese, altså at jeg jo smart, og hva hvis rektoren dum, det altså ikke min rektor, men hvis du en dum rektor, vil du ansette en som du redd for, kommer til å ta deg. Altså, jeg jo ikke ute etter å ta min sjef uansett, selv om jeg hadde hatt en dum sjef, noe jeg ikke har. Men altså, det kan jo være en sånn, at noen kan være, men jeg husker en gang, dette var da jeg jobbet i Finland, jobbet på en sånn, i en stor medalbedrift, jobbet i corporate communications, altså kommunikasjonsavdelingen, og så skulle de ansette en sånn som, nå det vel pressetalskvinne innenfor økonomisk kommunikasjon, eller sånn eller aksje, et eller annet sånn, jeg husker ikke stillingstittelen eller beskrivelsen. Men jeg var så spent på at hvordan, fordi hun ville jo jobbe ved siden av meg, og liksom fordi jeg jobbet med personal og kundebladene. Og så da hun kom, så var hun en sånn mus, en sånn grå mus, og jeg ble bare så, liksom, så skuffet, fordi jeg trodde at det skulle kunne
kommer liksom en sånn sprudlende person. Og så sa jeg, min daværende kjæreste sa til meg, tror du at de vil liksom, altså de som sørger for ansettelsen, som kommunikasjonssjefen og kommunikasjonsdirektøren, tror du at de vil ansette en som dyktigere enn dem selv? Mm, så det jo liksom sånn. Men som sagt, dette var et veldig blærete resonemang. Altså, jeg jo ikke noe supersmart, jeg bare helt gjennomsnittlig. Men det jo ikke, altså at man kan jo, jeg husker jo også, bare for å ta den nivået av blærethet, Nei, husker jeg også på høyskolen, der jeg jobbet på høyskolen, og jeg husker en sånn kollega som var jævlig mye smartere enn meg, og jeg var litt redd for å spise lunsj med henne, fordi hun kunne liksom plukke min argumentasjon i biter, og liksom, så jeg var liksom, jeg hadde en sånn følelse at hvis jeg ikke skjerper meg skikkelig, hun greier på en måte å ta meg, sånn intellektuelt, og det hadde hun jo greit, eller det ville hun greie, altså at det jo, at man blir jo litt sånn, Så du vil ikke ansette en sånn person, for det blir slitsom. Ja. Ikke at, men jeg går altså ikke, ikke er det i min interesse, eller ikke greier jeg det heller, men det ikke sånn at jeg går ut og liksom sånn, ut etter å ta alle sammen, så dum du men jeg bare husker den erfaringen, liksom møte en sånn dritsmart person, som liksom kan ta deg når som helst. Ja. Men hvor viktig synes du ytringsfriheten er? Hvor viktig er den i samfunnet? Er det ikke noe av det viktigste vi har i et demokratisk samfunn? Det en grunnpilar i et demokratisk samfunn. Mm. Altså at tukler vi med den, så er vi ute og kjører. Ja. Og det er jo kanskje litt sånn, hvis jeg fra lære til noe veldig nobelt og pompøst, at det tror jeg så veldig på, at det gjør at jeg, altså til tross for at det har personlige kostnader for meg, at postkassen min blir stadig vekk stjålet på Lillehammer, og jeg ikke får jobb på Lillehammer, og jeg er kanskje litt som personen noen grater på Lillehammer, så føler jeg likevel en stolthet av å bruke ytringsfriheten min. Jeg var til og med litt på vippen til, og det ble lyst ut sånn, Lillehammer har en sånn ytringsfrihetsforum, så de hadde jo 3 stillinger lyst ut, det var blant annet sånn, nå husker jeg ikke om det var prosjektleder for sånn ytringsfrihet blant ungdommer, en stilling som jeg var veldig interessert i, fordi jeg ser jo mye i klasserommet, altså sånn at ungdommer kanskje kvier seg litt til å mene noe, spesielt hvis det litt avvikende mening, altså at jeg har noen ideer og tanker hvordan man kunne jobbe med ytringsfriheten blant ungdommer, så jeg tenkte at dette kunne vært en spennende stilling, at denne kunne jeg jo, og så kom det som en sånn Instagram-post at, er du opptatt av ytringsfriheten? Og jeg tenkte at, jeg er jo ytringsfriheten selv, dette en stilling for meg, men så undersøkte jeg stillingen, og de kunne bare ikke matche lønnen som jeg har som lektor, og jeg kan jo ikke gå ned i lønn, altså, som firebarns mor og alene mor, og alle barna, alle de skolebarna på privatskoler og minst i barnehage, så jeg kan i hvert fall ikke ha mindre lønn. Men det hadde vært et interessant eksperiment, at ville jeg fått en stilling innen ytringsfrihet på Lillehammer? Ja. Det burde du i hvert fall fått. Jeg skulle nesten ha søkt bare for å se, og så kan jeg takke nei, lønnen er ikke bra nok, sorry. Men føler du, hvordan er status til ytringsfrihet nå i Norge, føler du? Hvordan står den seg? Står den høyt og sterkt fortsatt, eller er den under angrep? Jeg tror man aldri skal ta ting for gitt. Altså at jeg tenker at ytringsfriheten er alltid under angrep, og da gjelder det å forsvare den med alle krefter, altså hver eneste person. Altså at, litt sånn sagt på en veldig sånn banal måte, at veldig mange, hvis de sender en melding til meg, eller hvis de møter meg i gata, de alltid starter at jeg er ikke alltid enig med deg, men. Og jeg blir alltid litt sånn fornærmet, eller litt sånn hvorfor må du starte med sånn? Altså, tror du at jeg forventer at du alltid er enig med meg? Men dette er kanskje litt sånn innlandet, at for å kunne heie på noen, som det heter, så skal man være enig. 100% enig. Men det er jo ikke slik. Altså, det er jo, jeg synes det hadde vært skremmende hvis noen alltid var enig med meg. For da blir det litt sånn AUF, hvor alle, man har alle de samme riktige meninger, eller Jehovas vittner. Altså, at det blir så inneklemt og innestengt. Og så er det også litt sånn, så synes jeg ikke at det er aldri noe, aldri en god kompliment å si noe med men. Altså at heller liksom, man skulle bare gått rett på sak og sagt, så bra du har meningen, så bra du står for meningen. Og det er jo kanskje, det har jeg liksom tenkt, og noen ganger det hender jo at jeg sender postkort til folk som jeg synes har sagt noe fint, som kanskje får litt liksom høre for det, eller kanskje liksom til og med fremmer meninger som er upopulære, og som må betale for det. Men Gud, så godt vi har av å høre de meningene. Altså det er jo mange sånne
mennesker som kan si ting som jeg fullstendig uenig i, men som jeg synes så bra at de sier det, og så bra at de tør å si det. Og det jo sånn, tenker jeg, at vi alle, selv om selve folk som ikke er meningsbærere selv, som ikke på en måte ikke er ytringsfriheten selv, som jeg, det høres veldig pompøst ut, jeg vet det, men altså at vi kan liksom heie og støtte opp under de som kommer ut med meninger. Og litt sånn som i klasserommet, altså litt sånn for å ta dette eksempelet litt ned, at hvis jeg får, veldig sjelden man får en skoleklasse, eller det skal veldig mye til å få de elevene, for de er veldig forsiktige til å komme med meninger, altså i forbindelse med valg, kanskje litt når de kan representere, når de får tildelt et parti, men å komme med egne meninger, det er veldig vanskelig, de er veldig redde. Men hvis man får dem til å si noe de mener, det er veldig viktig, der er jeg veldig pedagogisk, der er jeg liksom sånn god norsk pedagog, jeg er så liksom, jeg bare liksom, jeg applauderer, oi, så bra at du sier det, så bra at du mener det, altså selv om det her kan jo være stikk i strid med hva jeg mener, men så bra, altså at man liksom heier på meningen, altså, og heier enda mer hvis det kommer en begrunnelse for den meningen, og så kan man begynne å stille spørsmål, altså de motforestillingene som liksom man alltid skal få for sine ytringer, som gjør at man kommer seg videre i egen tenkning og egen skriving. Men jeg tror liksom at der har alle som er opptatt av å kjempe for ytringsfrihet, har en jobb å gjøre med å lære å tåle de meningene, sånn som jeg kan jo liksom himle øynene av. Og, jo, sist jeg himlet øynene av en venninne som er toppkandidat for SV i Innlandet eller Lillehammer, ikke vet jeg, men hun kommer jo med sånne, som jeg tenker liksom er sånn politisk korrektheter, at så fant vi har gjort liksom SFO 20 000 billigere, fordi de har gitt noen gratis SFO, ikke vet jeg, siden jeg ikke har barn på SFO, men som er bare sånn, herregud, liksom jeg tenker bare at, men liksom sånn, hvis jeg skal leve sånn som jeg lærer, så bra at hun kommer med den meningen at SFO er blitt billigere. Det er jo det. Det er jo bra at vi har et meningsmangfold, og vi har ulike meninger, selv om jeg er uenig i den meningen. Og kanskje spesielt de, hvem tenkte jeg på her? Altså sånn kan du komme på en eller annen sånn som meningsbærer, som har litt på kanten. Fordi norsk ytringsfrihet, den er jo litt tam. Altså, det er litt sånn at folk med omtrent like meninger debatterer. Det skal være så enighetsfellesskap. Jeg synes vi burde ha et uenighetsfellesskap. For det virker som en sånn verdi i samfunnet vårt i Norge at hvis det noen som uenige, så må vi komme sammen slik at vi kan skvære opp og bli enige, og sånn at alle kan være venner. Minste felles. Ja, men jeg tenker, hvorfor skal alle bli venner? Hvorfor kan ikke det være... Ja, man kan være venner selv om man er uenig. Ja, sant. Også alle bruker polarisert som med negativ klang og si at samfunnet er så polarisert, ja, men så bra det, vi må ha de ekstreme ytterpunktene også, vi må ha hele spektret, vi kan ikke ha en sånn tendens til at alle må søke til midten og være helt like. Jo, nå kan jeg komme på en fordi jeg syntes det var så bra uten at jeg helt vet om jeg er enig i det, men han Ola Svennebu kom jo med det der innvandringsstopp. Altså, det var så modig. Ja, at tenk at noen tør, at jeg var så, fy faen så bra, jeg sendte en melding til ham, dette var bra. Eller jeg til og med snappet, eller liksom på Insta-storyen, men at dette er bra. Og det er ikke nødvendigvis fordi, altså... Meningen i seg selv, liksom. Nei, og kan hende at jeg er enig, men det er jo ikke, altså, jeg har bare ikke satt meg nok inn i det. Men det å være modig og tørre å si hva man vil, liksom. Ja, og så upopulært standpunkt, hvor alle på en måte, nordmenn elsker jo å profilere seg som snille og gode, og de snille og gode vil jo ikke stoppe innvandring. Nei. Så det var så fint, og så gjør han det sånn, litt sånn som du hadde med han Simen Sandlingen, jeg tror du hadde den presentasjonen, snakket liksom om høyrepolitikk med ingen stemme, eller at folk som har upopulære, eller kanskje litt sånn på kanten meninger, men som likevel forklarer, står for de meningene de har, det er jo så vakkert. Altså, ja, det ser jeg også. Og jeg tenker det som er en fare for ytringsfriheten er nettopp denne kanseleringskulturen. Har du fått kjenne noe på den, eller er det folk som forsøker å kansellere deg for at du snakker høyt og, om ting? Eller er det, merker du noe til den typen ukultur? Jeg tror, altså at... jeg mener jo at det er, hvis vi nå går ut fra at min hypotese om at jeg ikke får jobb på Lillehammer på grunn av meningene, hvis vi aksepterer den som grunnleggende premiss, så er jeg jo kansellert. Jeg er jo yrkesmessig kansellert på Lillehammer og i Gudbrandsdalen. Altså at med mine meninger får man ikke jobb på Lillehammer. Yeah. Og det er den kraftigste kanselleringen, tenker jeg. Fordi det er jo yrkesnekt for meg. Altså at det er jo sånn,
det betyder för mig att jag ska snart liksom för jag på ett tidspunkt så blir jag ju alltså att nu har jag pendlat till Hamar I 3 år. Jag har fått de stora ungarna lite större. Mm. Jag är egentligen flytteklar nu. Jag är bara nödt till att börja och söka jobb andra städer. Alltså jag må komma med eller inte flytta till Hamar då. Ja. Men liksom jag hoppas ju att jag inte längre att må leva på Lillehammer så väldigt mycket längre. Mm. Jag med att jag känner mig cancellerad där yrkesmässigt. Så det är ju det är liksom min den största måten jag har blivit cancellerad och jag hade ju liksom för jag fick den jobben på Hamar så var jag ju arbetsledig I 10 månader på Lillehammer liksom sökte egentligen allt möjligt blev aldrig inkallad på intervjuer alla intervjuer jag hade under de 10 månaderna helt på slutet var på Hamar 4 intervjuer på Hamar fick 2 av de jobben så det bara jag kom liksom 1 timme närmare Oslo alltså 1 timme väck från Gudbrandsdalen så började jag få inkallningar till arbetsintervjuer det är intressant men sån om jag är blivit Jo, jag husker en sån debatt som blev avlyst, men jag vet inte om det var det var sån höjres debatt om äggdonation, för jag är ju jag både äggdonor och mottaker och höjre var ju mot äggdonation och det här avlyste de debatten men jag vet ju inte om det var liksom om jag blev cancellerad, ja, i och med att jag är ju för donation och jag är för mottak jag har till och med lagat ett barn med äggdonation och så har jag liksom lagat barn till andra med mina ägg. Så jag har liksom sån ägg här och där. Mm. Men det är en debatt som jag husker blev avlyst. Och så var det ju sist som jag sa till dig att du har säkert inviterat mig för att få lite sån bläst runt podcasten din sidan det hamnar på försidan I nätavisen när jag är på en podcast och tänker med en öppen mun. Alltså det var lite morsomt där jag var sist gången och var hos Wolfgang V. Det var helt det var I maj och då sa jag detta om Tonje Brenna som gick viralt har du sagt med henne för det? Kan jag nog säga det igen eller blir det jag sa säkert att detta var alltså det var som 4 timmars podcast som det är hos Wolfgang och jag var ju jag hade inte druckit någonting alltså bara så det jag sagt till att Wolfgang har ju fullt barnskap men jag bara putter du pengar I mig så snackar jag så vi hade en sån lång snackat om skola och skolepolitik och så sa jag liksom lite sån alltså lite sån äpplesjekt att vi har liksom en utbildningsminister att den enaste kvalifikationen hon har är att hon har bestått vidaregående och överlevt Utøya och det var ju detta som jag inte skulle sagt som jag liksom beklagat mig en gång att liksom att lägga mig helt flat det var liksom inte meningen att harselera med Utøya eller Utøya erfaringen eller något sånt och det men där fick jag känna på liksom yttrandefrihetens gränser för jag hade inte tänkt jag tänkte överhuvudet inte där och då att jag säger något som kunde tolkas fel eller som kunde tas fel eller som kunde liksom såra någon och inte efterpå alltså det tog ju säkert 2 veckor för den podcasten kom ut och med en gång liksom det han från miljö han Eivind eller Trädal han då han liksom klippte det så bara gick jag in och liksom beklagade nej liksom, alltså det sista jag önskar är ju att liksom skapa någon smärta hos dem som har mistet någon på Utøya men det var ju lite så morsomt för Wolfgang måtte ta ned den episoden akkurat den dagen fordi, og det var jo, han var jo liksom lykkelig uvitende om dette, han tok den episoden ned fordi han ikke hadde redigert vekk da hans barn ringte til ham så han var jo I telefon med ungene sine I den episoden, men dette sammenfalt jo med den der at jeg var på VGN og Nettavisen og Dagen og liksom beklaget nei, men ikke meningen da trodde det var derfor så alle var liksom ble bombardert liksom. Med at han liksom og spesielt han kansellerer jo ingen at det nå liksom at Sanna fikk faktisk kansellert og jeg tenkte også at fy faen var dette nå slutten på min mitt virke som meningsbærer offisielt cancelled det litt grunn til at jeg inviterer deg, fordi jeg liker folk som nettopp bruker ytringsfriheten, som tør å tenke selv, og det det jeg tenker med denne podcasten her også, så hovedmålet mitt her, å ha mer sannhet, flere nyanser, og prøve å søke dypere innsikt, da. Og da liker jeg folk som ikke bare snakker fra et manus og politisk korrekte ting, men som faktisk et selvstendig individ, som tør å tenke selv, tør å tenke høyt på stående fot der og da, uten å liksom ha safe svar, uten å ha liksom spørsmålene sendt til deg på forhånd. Jeg har jo ikke sendt noen spørsmål til deg på forhånd. Nei. Alt sammen bare her og nå. Mm.
der og da. Og jeg tenker at vi må ha et sånt samfunn hvor det fortsatt lov. Da. Ja. At vi ikke går i den retningen, sånn som vi ser nå, at man skal ha sensitivitetslesere som leser Torbjørn Egner og bøker. Man skal gå gjennom gamle sangtekster og kansellere artister som man ikke enig i sangtekstene mm. til. Og, sanger må spilles inn på nytt. Jeg hørte, det var en sånn reaksjon mot Karpe, at de måtte spille inn noen låter på nytt, fordi noen kunne tolke dem som krenkende, og da burde de spille. Det må være sånn, hvilken vei er det samfunnet på vei da, hvis alt skal være så tolkes så ordrett og tolkes så bokstavlig, at man kan ikke ha noe humor lenger, alt må være sånn perfekt da, at vi lever i sånn snevrere og snevrere samfunn, hvor det ikke er lov å avvike, alt skal være. Det blir så polert, ja. Og det er jo og derfor på godt og vondt, altså jeg elsker jo podcast som medium, nettopp fordi man kan tenke sammen og man kan tenke med en åpen munn og derfor er det så innmari viktig altså, at man tar det også for det er altså at dette er en podcast, altså at hvis jeg nå sier noe som er dumt eller noe som er litt feil, altså at jeg skulle ønske at den altså at jeg tar jo gjerne korreksjoner når det gjelder min egen tenkning, men at det blir litt sånn at, ja, men tenker du ikke, altså at man tar den dilematiske, at man ikke er ute etter å ta meg, liksom med en gang. Ute etter ideen. Fordi det som skremte meg også med den, altså det gikk jo ikke veldig lenge før jeg liksom beklaget, og liksom det ble helt stille, men kanskje den halve timen eller en timen det var ute før jeg beklaget og liksom fikk lagt lokk. Fordi jeg mener jo også at når du sier at unnskyld, det var ikke ment sånn, og jeg beklager og dette skal jeg ikke si igjen, da må man jo også stoppe med den der med de negative tilbakemeldingene. Ja, ja. Men jeg rakk jo liksom å få, vet du, sånne hvor folk liksom tenker at jeg er ABB eller liksom veldig stygge meldinger. Shit. Ja, hvor de er sånn hvor sitter, ja, altså at sånn at man kan jo si dumme ting, rare ting, man kan si ting feil, uten at det gjør meg til et dårlig menneske. Altså at, og alle gjør jo feil, alle sier feil, og spesielt podcast som et medium, hvor du sitter her i studio spekulerer og tenker. Ja, flere timer i strekk. Og, og det er jo så, akkurat sånn som du sier, vi trenger mer av dette, fordi jeg husker, det som irriterte meg aller mest med Hadia Tajik, var jo at alt hun sa, var så jævla polert, altså ingen robot. Personlighet. Ja, ja, at du har lært, fordi du er sosialisert gjennom AUF og Arbeiderpartiet. Ja, ja. Og det er sånne politikere Arbeiderpartiet lager, altså folk som sier de riktige tingene. Og det er fordi kostnaden av å ikke si de riktige tingene, den er blitt så høy, fordi da kommer jo disse som tar deg. Ja. Og det skulle vært mer rom for å liksom feile litt, også for toppolitikere, fordi ellers får vi jo disse tåkefyrstene, altså som sier det liksom, og det er sånn, det er mange politikere, og det er også noen meningsbærere som jeg ikke orker å, som jeg synes bare at, du sier bare de riktige tingene. Liksom jeg synes man merker med en gang om en person tenker der og da, eller om de leser opp fra et manus i hodet sitt. Ja. Man merker det med en gang. Jeg tror det er en sånn naturlig menneskelig instinkt, at man føler det, ok, snakker jeg med et individ her, eller snakker jeg med en agenda og et manus? Og så tenk på dette, fordi jeg har litt sånn, altså som lærer blir man jo innimellom veldig lei av skoleverket, så man står jo på hvilke andre muligheter finnes det. Og det som jeg har tenkt mye på, og sett mye på, er jo sånne kommunikasjonsrådgiverstillinger. Men jeg sitter alltid med en følelse at fy faen for en uærlig jobb. Altså at, fordi det er jo kommunikasjonsrådgivere som har ført oss dit, eller det er jo liksom, det er de som tjener på dette. At politikere skal bare si de riktige tingene. Så skulle jeg blitt en kommunikasjonsrådgiver, liksom sånn, og bare lære noen annen til at sånn legger du frem dette, eller en bedrift, eller en politiker, eller hva det måtte være. Så jeg er litt sånn at, noen hadde en veldig fin tweet om dette, nå er det jo Arendalsuken, vet du at alle kommunikasjonsrådgivere i landet reiser ned dit, mens lærere og sykepleiere er på jobb. Så det er sånn, dette er sånn tips til fremtidige podcaster. Du må finne en eller annen som kan liksom harselere litt med kommunikasjonsrådgivere. Ja. Hva slags samfunn vi har fått med kommunikasjonsrådgivere. Det er spennende. Fordi jeg tenker at vi må ha et mer sånn samfunn. Jeg tror det hadde vært så forfriskende med en rikspolitiker, en toppolitiker som bare sier akkurat det han eller hun mener, uten å liksom si de korrekte tingene som står i partiprogrammet. Ja. Og så faktisk kan si, ja, vet du hva, du er enig i det. Jeg er enig i det du sier deg. Eller man skal kanskje fortrinnsvis forholde seg til partiprogrammet. Jo. Men det er så mange måter å si ting på. Ja, og så avvike fra det.
Så altså, det litt sånn at vi mister jo personlighet. Og dette, altså, vi mister personligheten I politikken, men vi mister jo personligheten også I klasserommet. Fordi dette litt sånn, jeg tror jeg må ta, jeg har en veldig god kollega, en eldre og mer erfaren lærer, som sa at hun startet med sine åttende klassinger, at vi kommer til å misforstå hverandre, og dere vil kanskje oppleve meg som streng, men prøv liksom å ta det godt mot, eller liksom at prøv å liksom, tolke meg I beste mening. Jeg tenkte at jeg skal si dette til mine åttende klassinger når de starter, at liksom prøv å tolke meg I beste mening, at jeg liksom ikke ute etter å ta dere, men jeg kan oppfattes sikkert som litt streng, kanskje litt som fordi jeg har en finsk aksang, kanskje litt sånn kall, altså ikke vet jeg, men altså dette at vi mister også de personlighetene I klasserommet, altså nå går dette til den der paragraf 9a, I og med at jeg har lest den der Clemens her spoken, og altså at elever som opplever en lærer som krenkende, og hvis jeg tenker litt tilbake I tid, altså da jeg gikk på skolen, alle de personlighetene lærerne var, og nå ønsker vi egentlig litt sånn robotaktig, eller hva det? Hvor trykket? Fordi nå har min nåværende kjæreste prøvd å lære meg å uttale ordet. Robot. Robot? Ja, for det trykket jo på begge stavelsene. Robot. Robot. Ja. Ja, fordi dette litt så morsomt. Nordmenn så høflige, så de retter aldri. Nei, jeg vet. Ja, så det liksom, vet du, jeg som har akkurat ga ut en bok om psykisk vold. Mm-hmm. Jeg har jo alle årene snakket om at jeg skriver en bok om psykisk vold, eller at jeg går til psykolog, men jeg psykisk vold og psykolog, men ingen har noensinne rettet meg, fordi nordmenn bare sier, åh, du snakker så bra norsk, åh, så flink du Så dette liksom som baksiden av medaljen. Du får hele tiden vite hvor flink du enda du ræva. Ja. Så bare den flauheten at, åh, at det psykisk, at det psykolog. Ja, for I Sverige det psykisk. Da sier de jo pen, ja, jeg tror okay, de gjør sikkert, det I Sverige. Ja, da har sikkert påvirket av skolesvensken der. Men robot. Ja. Så jeg er redd for at I klasserommene, altså at når dette her krenkelseshysteriet 9A går videre, altså at det bare en type lærere som ungene tåler, og det de robotene, blir det riktig uttale nå. Robot. Ja. Men da blir jo elevene roboter også. Det blir jo alle sammen roboter. Ja, og hva mister vi? Altså, hva mister vi mister som samfunn? Menneskeligheten. Ja, når politikerne har polert det, lærerne har polert, altså selvsagt skal man være snill og høflig operere med respekt I klasserommet men jeg tenker at mitt største S som lærer nettopp at de får hele meg, altså på godt og vondt, altså at jeg gir av meg selv, av alle sidene jeg har, og hvis jeg skal på en måte bli noe mindre hvis jeg skal bli en robot så jo det som på en måte gir glede I yrket, og det som det egentlig også det som gjør meg til en god lærer, altså når jeg I enkelte klasser, med enkelte elever, med enkelte fag, en god lærer, innimellom man jo god lærer, innimellom man litt dårligere. Men det jo det at jeg underviser med hele meg. Mm. Og hvis det skal begrenses, fordi noen blir krenket, så kan jeg jo ikke jobbe som lærer. Mm. Og det derfor jeg begynte å se på de kommunikasjonsrådgiverstillingene. Ja, ja. For krenkelseshysteri og den krenkekulturen, hva det handler om? Jeg tror, hvis jeg skal tenke høyt, da, så det jo en del av det curlingforeldre-greiene, at barnet mitt det viktigste I verden, og skal I hvert fall ikke få følelsen sine såret. Men jeg tenker at som en del av et samfunn, så kommer du til å få følelsene dine såret. Det en del av det å være I et samfunn, og være I et fellesskap, at hele verden kan ikke ta hensyn til dine følelser hele tiden. Mm. Iblant så det visse fakta eller sannheter som gjør at du kommer til å få følelsene dine såret, og sånn det bare, og det best å bare bli vant til det. Og jeg tenker at ikke bare I klasser, men også I samfunnet ellers, så det jo den krenkekulturen hvor det handler om nesten å gå sånn, går nesten sport I, og hvem blir krenket I dag på en måte, hvem Subjekt hadde jo en artikkel her om dagen skrevet av han Adam Njå, som jeg også har hatt på podcasten her, som skrev med overskriften var, har du husket å bli krenket I dag? Og så hadde han sånn 10 måter å bli krenket på I dag, dette skal du se etter, sjekk om du har blitt krenket. Husker du noen av de? Ja, hva han sa for noe, det var liksom sånn, nei, jeg husker ikke konkret, men det var liksom men det handler sånn om å lete etter det på en måte selv, oppsøke det selv, og lete etter hvordan kan jeg føle meg krenket. For det jo litt sånn, for meg det nesten umulig å bli fornærmet eller krenket av noe som folk jeg ikke kjenner sier. Altså at hvis det noen som sier I offentlig debatt, hvis noen hadde liksom sagt noe et eller annet om meg, eller
en person som jag inte känner alltså liksom hade disset mig skikkelig så jag bara jag hade registrerat men det hade liksom inte gått in på mig. Det är ju de närmaste, det är ju liksom dem som jag älskar som kan såra mig och kränka mig. Men ingen utanför den närmaste kretsen så det är lite sån Och det där syns jag det blir vanskligt med yttrandefriheten i Norge för tidigare så har ju yttrandefriheten på något sätt varit absolut bortsett från sån trusler om våld och sånt nu och men för det så hade vi också blasfemiparagrafen men den blev ju borte så att när egentligen varit absolut bortsett från det men nu kommer ju också den hatkriminalitet liksom hatprat det syns jag problematisk hvis folk skall subjektivt uppleva något som kränkande och hatkriminalitet och då ska lägga lock på vad andra kan si baserat på sin subjektiva upplevelse så blir det väldigt inskränkning av av yttrandefriheten i samhället då för då kan vem som helst säga ja men jag känner mig kränkt av det så då kan inte du si något vad tänker du runt den balansgången mellan hatprat och yttrandefriheten alltså detta är väldigt vanskeligt alltså det är sån man har en dom också inte sant sån det var en som hade skrivit ett läsarinlägg om en same hvor det gick liksom över till hatprat och här skulle du nästan ha en jurist till att dröfta detta alltså att jag ska ha det senare då men det är också intressant bara vad du tänker sånt personligt utan att det är fagligt. Ja alltså att jag har någon sån reflektioner som kan vara intressanta alltså att jag har en exman som dejtat väldigt kort en sån samisk dame och så jag har aldrig mött den samiska damen men hon levde lite så nye och det blev liksom inte något mer men de hade liksom eller han blev förälskad och men det vart väldigt kort och så sa jag till exmannen min att ja ja men det var en samisk dam men de lever lite nye urfolk vet du och så sa jag det samma till en väninna av mig som känner oss bägge både mig och exmannen och hon blev så liksom så hon blev så förnärmet eller så kränket på vegne av att du kan inte säga si sån om samer. Och jag bara, oj, kan jag inte det? Liksom, jag visste inte det. Eller sån, jag sa det lite sån humoristisk, att urfolk lever i nuet, att det är sol eller är det måne. Ja, ja. och så tänker jag lite sån att, och så sa jag liksom att detta är väldigt intressant. Att, för jag får ju ofta höra, vet du, stereotypier knutet till finner. Mm. Och utan att någon på en måte går ut från eller det är ingen som blir kränket på vegne av mig eller på vegne av finnerna. Mm. Och det är mycket värre ting än urfolk att leva i nuet som jag får höra som finne. Vad slags ting får du höra? Nej, alltså det är sån finnare, du vet ju, finner bara de säger ingenting, de bara banner, har sex i bastu och bara bastu och dricker. Mm. Alltså det är ju sån massa fördomar. Ja. Och det ingen av de fördomarna är ju de stereotypierna är nog en vackre. Mm. Alltså det är ju helt det är ju rölpefolk. Ja. och detta får jag liksom folk refererar alltid till finsk fjernsynsteater som de har sett på TV på 70-talet som jag aldrig har sett. hvor finner bare er nakne og drikker og banner og har sex i bastua. Men er det sant? Er det det dere gjør, finne? Man har i hvert fall ikke sex i bastua, for det er så klamt. Ja. Altså, det er jo ikke noen gli, hvis du kan bare prøve, eller trenger ikke å prøve, bare tro meg. Bortsett fra det, så er det riktig. Eller akkurat sånn vi er. Men det er sånn, tenk om jeg skulle blitt liksom krenket, eller liksom noe jeg skulle... Men jeg tror det, forklaringen ligger i at vi har jo sånn offerhierarki. Ja, jeg vet. Altså at, interseksjonalismen. Ja, og samene som er jo de facto blitt undertrykt, da skal man være liksom mye mer forsiktig med tulle. Tulle med samene, eller tulle med urfolk, altså de blir liksom sånn, man lager en sånn beskyttende boble rundt dem, mens jeg tenker kanskje at at de hadde jo hatt kanskje gått av liksom sånn, det er jo ingen same som har, jeg kjenner jo en same som er liksom jeg sendte jo litt sånn spørsmål til henne, at ja, er det sånn at dere som er urfolk, at dere lever mer i nye? Nå er det ingen av disse samene som, jeg har ikke skrevet dette offentlig, det var bare i samtale med eksmannen og sammen med felles venninne. Og nå da? Ja, men hvor mange lyttere har du? Ja, men det blir mange etter hvert. Kanskje dette er den som er i min trærdal igjen. Urfolk, vi lever i nye, vet du. Ikke sats på dem på Tinder, altså. Hold deg unna samene på Tinder. Neida. Nei, så det er bare dette at jeg tror liksom forklaringen ligger i offerhierarkiet, at vi skal lage en beskyttende boble blant dem som er blitt undertrykt. Mens finner er jo aldri blitt undertrykt av nordmenn, så derfor kan man liksom tulle
tulle med oss og liksom komme med stereotypier også. Man tenker at vi kan svare med samme mynt, men egentlig samer kan jo det også. Ja. Så dette er jo en interessant, nå snakker jeg eller tenker med en åpen munn, altså det, sånn, for jeg tenker jo litt sånn, dette er jo litt sånn parallell til ytringsfrihet, at jeg tenker at humor skal være grenseløst, altså at det skal, at humor, det er jo liksom humorens kraft, men så er det jo sånne grupper som man kanskje beskytter, altså at du kan jo ikke ha vitser om svarte mennesker, eller det er bare de svarte menneskene selv som kan ha de vitsene. Mm. Og da lager man jo en beskyttende boble blant, eller for så vidt, og jeg kan jo, og som sagt jeg nå understreker igjen, jeg tenker med en åpen munn, jeg kan kanskje forstå at man lager en beskyttende boble når det gjelder, altså at jeg synes jo ikke, altså pedofilvitser er jo helt jævlige, altså at man skal lage en beskyttende boble rundt barn som ikke kan svare med samme mynt, og kanskje med funksjonshemmede, altså som er kognitivt funksjonshemmede, fordi de kan ikke svare med samme mynt, men de som kan, altså sånn som finner samer, altså at jeg husker på 80-tallet da det ble liksom klart i Finland at nordmenn hadde finske vitser, så laget man jo en sånn nasjonal vitsekonkurranse, at man skal liksom lage vitser om nordmenn, og det ble jo en bok, Vitser om nordmenn i Finland, så man på en måte svarte med samme mynt. Nå er det jo selvsagt, altså et forbehold jeg skal ta er jo at samene kan jo helt sikkert oppleve at kanskje humor i vitsene opprettholder de stereotypien, altså at det er den undertrykkelsen fortsetter i kraft av de vitsene, eller at det er sånne dimensjoner som du må diskutere med en same som jeg ikke klarer å se for meg. Mm. Men generelt, liksom, jeg liker jo sånn grenseløs humor. Ja, det er det humor er, ikke sant? Det er det, for å få frihet fra hverdagen, så har man humor. Når folk er syke, så hjelper det å overleve med galgenhumor. Fordi du får, det er en sånn transcendental ting, der hverdagen ligger her, og så har du noe som kan løfte deg opp, ut, ikke sant? Ja, ja. Det, og hvis humoren skal tas bokstavlig hele tiden, som om du mener det bokstavlig, så har vi jo ikke noe humor lenger. Nei. Og spesielt, hvis du begynner, jeg kan ikke tulle med samer, kan ikke tulle med indianere, kan ikke tulle med, så blir det sånn masse ekskludering, og da blir det motsatt av humor, den burde jo inkludere alle sammen, og det er sånn indianere, apropos det er ikke lov til å ha barnefeste lenger, bursdagsfeste, hvor folk klær seg ut som indianere, for det er jo å tråkke på urfolk i USA, ikke sant? Og det er masse sånne, masse nye regler, politisk korrekte regler. Men gjelder det i Norge også? Ja, ja, det er blitt sånn at jeg kan ikke ha bursdagfest hvor jeg klær seg ut. Ja, nå skal jeg faen meg kle min sønn, altså når det er karneval i barna, ja. Da skal han komme indianer. Som indianer, ja. Ja, samme. Samme og indianer, ja. Så masse barn. Ja, men jeg også er sånn, med en gang jeg merker sånne strømninger i samfunnet, hva du ikke kan gjøre, da skal jeg gjøre det. Ja. Det er sånn, jeg vil kjempe mot det. Jo, apropos dette, jeg husker, var det ikke han Torbjørn Røe Isaksen, hadde de ikke sånn quizlag som het Hvit Makt, som de måtte beklage. Oh, ja. Dette er for flere år siden. Morsomt. Ja, og det er jo sånn, i et festliv, men han skjønte jo selvsagt at han måtte beklage. Det er ikke lov å tulle lenger. Nei. Det er jeg merker. Merker du det, at det er sånn innskrenket, så humoren blir mindre og mindre og mindre? Ja, eller jeg merker jo nå sånn etter den der siste Wolfgang V, at jeg merker jo nå at jeg er litt mer var her, at hva faen sier jeg nå? Men burde du ikke reagere motsatt og si, nå skal jeg i hvert fall utfordre, fordi vi trenger, det er bare et tegn på at vi trenger mer av dette i samfunnet. Ja, vi trenger mer å snakke. Sånn, altså at man må jo også liksom snakke om den, når man tråkker feil, altså den menneskelige kostnaden, det er jo ikke gøy å få alle de tekstmeldingene hvor man blir sammenlignet med ABB og... Det er klart. Men det sier mer om dem da, enn om deg. Ja, og gidder å sammenligne deg med det. Hva slags menneske er du da? Så jeg har ikke, jeg har ideelt sett så har jeg bare lyst til å si kloke ting. Ja. Men hvis kloke ting blir jævlig kjedelig, så kan jeg... Kjedelig. Ja. Så du sier at alt, eller har det vært sånn, har det vært klokt, eller har det vært gøy? Gøy. Okay. Men også klokt. Sagt, krydder klokt. Er klokt. Ja, jeg tenker gøy og klokt kan være begge deler. Mm. At det er mye visdom i humor, og det er mye klokhet i å tulle. At det er det som gjør at samtalen går videre, at man har det gøy med å prate, at man underholder seg av samtalen. Og det er ikke noe... Det verste på undervisningsfeltet er en kjedelig forelesning hvor folk sovner og ligger på pulten og sover fordi man ikke klarer å ha noe humor i det og lage ting levende. Jeg tenker det er viktig med samtaler også. Og, nei, jeg tenker at samfunnet trenger mer av dette her, og at folk tør, for det merker jeg også når jeg bare snakker med folk utenom podcaster også, så er det sånn at folk trenger nesten ikke å prate om disse tingene bare en til en, eller med andre også, at folk er så redde for lunsjbordet på arbeidsplasser og sånn, er det lov å si det? Tør jeg å si det? At de har fått sånn der
mer og mer og mer politisk korrekthet i hva man tør å si og tenke. Og det jo litt som vi snakket om disse polerte politikere, altså få dem på podcastet, få dem til å, fordi det jo konstruktivt med tanke på å videreutvikle samfunnet, at man kaster litt hypoteser, at man videreutvikler sin tenkning, eller at man tør å tenke litt høyt og så derfra ta det videre, og kanskje kommer det. Altså på sitt beste, som jeg sa, at jeg liker jo podcastet både formatet, altså at man har litt sånn allverdens tid, at jeg så jeg har vært noen ganger på Dagsnytt 18 eller politisk kvarter enda verre hvor du har liksom så du skal bare liksom, og det der jeg tenker at å faen, at jeg skulle vært politiker med kommunikasjonsrådgivere som på en måte forer meg med de raske poengene, men samtidig jeg opplever det som litt uærlig også. Ja, det ikke noe spennende heller, nei. For da kunne du bare hatt noen som leste det opp og så ferdig, det ikke noe menneskelig med det, og det tenker jeg det menneskelige aspektet med at det lov å være feilbarlig, det lov å gjøre feil, det noe vi har mistet i det sekulære samfunnet vårt som vi lever i, som vi hadde før at judeokristne kulturarven og verdiarven var jo at du et menneske, du feilbarlig, du kan be om tilgivelse og bli tilgitt. Og når vi ikke har noe kristendom igjen i samfunnet, da, det masse negative sider med det også, men det der vi fikk tilgivelsen for å få lov til å gjøre feil. Og hvis vi i et samfunn som helt sekulært og ateistisk, så det jo ikke tilgivelse noe fenomen lenger. Der du har gjort en feil. Jeg går gjennom Twitter-feeden din fra 6 år siden, der gjorde du en feil ut med deg. Folk må bli perfekte. Det er ikke lov til å gjøre noe feil. At det et fenomen av det. Men hva tenker du da? Jeg synes det har vært litt gøy med disse arbeiderpartipolitikerne og altså som roter med vennskap, eller skulle de bare ha beklaget og så fortsatt, sånn som for så vidt Tonje Brenna har gjort, men fordi jeg betrakter litt sånn, Tonje Brenna jeg faktisk liker det veldig godt, altså fordi jeg møtte henne i forkant av debatten, og hun var så, altså hun var ikke så polert i hennes væremåte, hun var veldig sånn varm og tilstedeværende, altså sånn, ja, hun var så ekte og genuin, så jeg likte veldig godt, og vanligvis ikke ser på TV, så jeg jo ikke vant til å se politikere, fordi jeg leser aviser, jeg leser hva de sier, så jeg hadde ikke hørt henne snakke, nesten ikke, så det var bare så veldig sånn at hun gjorde så inntrykk, fordi hun virket så, liksom, så tilstedeværende og genuin. Nå har jeg jo aldri møtt, tror du ikke, live hun Anette Trettebergstuen, men hun var jo litt sånn som for meg som hadde jeg tatt skikk, at bare sånn eneste lang yes, bare sier de riktige tingene. Så jeg hadde jo litt sånn skadefryd da hun måtte gå av. Men samtidig, tenker du at politikerne kan jo gjøre, de kan jo rote litt, og de kan bare bli sittende? Jeg tenker at de er jo mennesker de også, men jeg tror det forskjell på å gjøre en feil en gang, og hvor stor feilen er da, hvis det er en grov feil som sier noe om hva slags menneske du er, sånn som å gå og være toppolitiker og gå og stjele på flyplassen, det sier noe, og overlagt stjele, ikke en feil, men du gjør det liksom, bevisst, og går inn for det, og da sier det noe om deg som karakter, og jeg tenker at folk har enda høyere krav til de som skal representere oss, og lede oss, og styre oss, de burde jo i hvert fall prøve å ha moralen sin og etikken sin under kontroll da. Og da er det ikke liksom feilen i seg selv, men det er hva feilen avslører, det er hva feilen sier om den personen, og hva slags type feil det er, ikke sant? Det er en forskjell på å gå og stjele og tyveri liksom, enn å på en måte si noe galt i en debatt, eller forsnakke seg, eller tråkke feil, eller ordsalat, liksom. Det er noe helt forskjell, så det er et spekter der, ikke sant? Men det er jo litt sånn gøy, synes jeg, men det er sikkert liksom at siden jeg er på den borgerlige siden politisk, at det er gøy for meg liksom spise popcorn og se når det heter. Men, nei, altså litt sånn, fordi det, alle de feilene og rote hos disse toppolitikere, det er jo litt gøy når de på en måte utad har vært så polerte, at endelig skjer det noe. Du burde feil, ikke sant? Jeg synes politikere burde være med på podcaster sånn her, men jeg tror det er redd for, fordi da må de liksom avsløre hvem de er, fordi da må de sitte mye lenger og faktisk begrunne tankene sine og bli utfordret, mens det er jo perfekt for dem med politisk kvarter og sånn, for da får de fra rådgiveren sin, her er det du skal svare, ok, da pugger jeg det. Men jeg tror faktisk, var det ikke han Ola Borten Moe som var hos Wolfgang B? Og ser at rådgiveren sitter der også. Ja, var det det? Ja, og liksom gir sikkert deg rødt kort og stopp, og så etterpå dette må vi klippe klipp. Men du må bare, du som er, fordi du har startet ganske nylig, ja, nylig, ja. Ja,
bare start på toppen. Altså, ja. Bare sende forespørsel. Men jeg spurte Erna. Ja, jeg spurte om hun ville komme. Ja. Rådgiveren sa nei. Men jeg skal fortsette å spørre. Jeg tenker jeg sikter mot stjernene. Ja. For jeg har ganske mange lytter allerede. Og så har du kommet ned til meg. Nei, jeg synes det opp til deg. Jeg synes du en veldig spennende person, fordi du veldig frisk pust i samfunnet. For det ikke så mange av dem som deg som tør å gå imot, og tør å gå imot så tydelig og høyt. Og vi trenger flere sånne folk som deg, og færre sånne sauer som går samme vei som alle andre. Det ikke noe spennende. Man trenger flere som tør å røre i gryta og si meningen sin. Og vet du hva? Vi har ytringsfrihet for en grunn. Og jeg tenker at ytringsfrihet use it or lose it. At det som i gamle Sovjet, liksom. Hvis ikke du bruker den, så blir den borte mer og mer og mer og mer. Og uten at vi ender opp med Gulag og Solzhenitsyn, liksom, men at det er den retningen. Og vi jo litt sånn, som nå som du nevner Sovjet, så tenker jeg litt sånn at når jeg litt var her nå, så har vi jo kommet til den fasen at jeg praktiserer selvsensur, at jeg, og det sånn den mest effektive formen for kontroll, altså at nå ytringsfriheten skadet, når Sanna Saroma sitter i studio, litt sånn påpasset, hva kan jeg egentlig si? Ja, jeg vet. Og det ikke bra, vi burde ikke ha den retningen i samfunnet. Vi burde ha mye mer av at man tør å si meningen sin, men det tror jeg det hjelper ved å og bidra til det selv, og bidra til at man gjør det, da vil flere andre tørre å gjøre det. For det har jeg merket også, jo mer jeg sier meningen min, så får jeg plutselig med meg andre, jeg påvirker andre, til at de også begynner å si det, at de føler at oi, andre gjør det, ja, men da kan jeg også si meningen, kanskje. Og det sånn, dette nå, altså samtidig, jeg tenker at som meningsbærer, sånn som nå som jeg her i studio hos deg, her kan jeg liksom utøve ytringsfrihet, altså at her kan jeg komme med alle de meningene jeg har. Jeg tenkte på bussen hit, fordi jeg så en liten jente, en alt for liten jente, men hun var altså kjempesøt, kanskje hun var 6 år, men hun hadde hijab. Og jeg har aldri sett så ung jente med hijab. Og så hun mora, veldig ung mor, rettet til og med den hijaben sånn at håret ikke var synlig. Dette kanskje, dette vanlig i her at, at så unge jenter med hijab. Ok, det det, ja. Nei, for jeg husker sånn, ja, for meg var det helt sånn, jeg liksom måtte liksom skjerpe meg for ikke å stirre. Fordi jeg var jo litt sånn, altså en liten jente kan jo ønske å ha en hijab bare fordi mamma også har den, altså hun har lyst til å se lik ut, men i og med at hun rettet hennes hijabbruk, så tror jeg at den unge jenten har hijab liksom, når de ute i samfunnet. Og jeg husker det sånn, jeg bare ble litt sånn trist, altså, eller at oi, begynner det så tidlig her, fordi jeg husker det sånn, da mine store barn gikk på barneskolen, kanskje det var sånn rundt 4. klasse, at de muslimske jentene begynte å bære hijab. Og dette en sånn mening som jeg har som meningsbærer, altså at jeg mot hijab, bruk blant barn, egentlig også hos voksne kvinner, men det ikke jeg som bestemmer om noen liksom velger å ta hijab. Jeg sier at det jo egentlig ikke et valg, altså at det en struktur, patriarkatet, som det som sier at du skal ha hijab. Og jeg kunne tenke meg at skolen var sekulær, som i Frankrike, at man ikke fikk ha noen religiøse symboler. Og det jo mine meninger som jeg kan stå for her. Yeah. Men jeg går aldri inn i klasserommet, i og med at jeg alltid har elever, altså muslimske elever. Så jeg vil, og spesielt sånn unge jenter, ungdomsskolejenter, jeg vil jo altså at de som kanskje ikke er noe greier å skille, altså at meninger i samfunnet, meninger i klasserommet, lærere, at hva vi gjør i klasserommet. Så jeg hadde aldri liksom tatt opp dette som en diskusjon. Altså der jeg liksom berøringsangst, for jeg vil ikke at de skal føle seg på noen måte mindre verdt eller feil sammenlignet med andre. Fordi det barn, ikke sant? Ja, så jeg liksom, sånn hijab-diskusjon tar jeg aldri i klasserommet. Nei. Men det skjønner jeg. Det er noe annet å snakke med voksne om det i det offentlige ordskiftet, og det å snakke med når det gjelder direkte barn, selvfølgelig. Det blir noe helt annet. Men når vi er inne på dette med patriarkatsystemet, er vi inne om feminisme også? Jeg tenker, starte med, hva er feminisme for deg? Hva betyr det? Feminisme betyr jo likestilling. Eller feminisme er jo den kampen, eller den bevegelsen som gjør at vi skal oppnå likestilling. Så jeg ser liksom at og likestilling, jeg er litt sånn 2000-talls feminist, altså jeg snakker om feminisme og likestilling mellom menn og kvinner. Jeg er ikke så alt for happy, alt for fornøyd med at man har det i siste årene liksom begynt å klemme inn liksom funksjonshemmede og folk med alle ulike etnisiteter og hudfarger. Det er viktig at altså, jeg
tror jo på at ingen fri før alle fri, men jeg mener jo at, at, man har, at likestillingsbegrepet blitt så vidt, så mener jeg at det har gått på bekostning av den gode gamle likestillingen mellom kjønnene, mm. som jeg mest opptatt av. Men det jo ingen som tror at det finns kjønn lenger, eller det ikke lov å si. Det ikke lov å si at det finnes kvinner. Kjønn noe du velger det. Ja, ja, alt det bare sånn. Jeg bare tenker om det kjønnsidentitet og alt det der. Og det så morsomt spørsmål. Altså, jeg nå drottler jeg litt bare fra mitt eget liv, fordi jeg var jo veldig sånn Jeg var, nå jeg litt mer sånn forfallen feminist, men jeg var mye mer liksom sånn på-feminist da de store barna var små, og jeg hadde tre, de tre første barna mine veldig tette, altså tre barn i løpet av 2 år, og man har jo ikke, jeg skrev samtidig doktorat og var veldig liksom opptatt, eller både jeg og min daværende mann, altså eksmannen min, vi skrev doktorat, så vi hadde jo også en karriere, eller noe jeg trodde ville bli en karriere, men det ble bare en karriere for ham, han jo professor nå, jeg ble bare... Jeg ble en avdanket akademiker. Ja. Og så disse ungene våre, altså så fort de bare kunne, så fikk de kle seg selv. Og det var jo ikke noe sånn at her liksom Sylvis klær, som jente, og her liksom Rudolfs og Adolfs klær. Altså alle klærne var jo, de var jo omtrent like store, spesielt tvillingene. Så de mikset og trikset og fikset, og liksom, gjennom mange år så leverte jeg gutter i barnehagen med kjoler. Og så husker jeg... Fordi de hadde valgt kjole selv, og jeg hadde aldri liksom sagt at du gutt, du kan ikke bruke kjole. Og så kunne jeg kunne liksom tøyse og si, altså på liksom litt på alvor og litt på tull, at jeg velger ikke ditt skjønn, at du velger selv. Og sånn er det jo. Altså, i praksis velger man ut skjønn selv, det er jo det man har full frihet til. Og så var jeg også så bevisst at jeg... fordi jeg snakker finst til barna mine, så jeg sa aldri at du en flink gutt, altså reipas poika, poika gutt. Jeg sa alltid lapsi, barn. Altså at jeg understrekte aldri skjønne. Og da var jeg liksom litt mer bevisst, nå det ikke lenger, nå fjerde mann en gutt, så nå kaller jeg han bare for poika, altså gutt hele tiden. Men han har også skjole nå, fordi vi var jo i Finland nå i stad, altså for litt over en uke siden, eller bare litt over en uke siden kom hjem fra det der hotelloppholdet. Vi har jo en gammel au pair som passet på de tre store. Hun er nå blitt en mann, og er sammen med en samboer med en annen mann, som også var tidligere kvinne og au pair. Men disse her gutta, Jonathan og Samuel, de har blitt veldig nære og kjære for vår familie. Og de kjøpte jo en kjole til han minstemann. Og han minstemann ble jo så, han er 2 år, han ble så glad for kjolen sin. Og kjole er jo, jeg går jo her i kjole, jeg går stort sett i kjole, fordi det er så innmari praktisk, og så luftig og fint. Så han lille sønnen min på 2 år ble så glad for sin første kjole. Og så tenkte jeg bare at fy faen, at de store guttene, de vokste opp med kjoler. Og så får min 2-åring nå liksom sin første kjole. Men det er ikke noe at de store guttene som nå 18 og 16, at de fikk gå i barnehage i kjoler og velge selv. Altså spesielt han eldste mann, han holder jo på å bli tømrer, han er jo liksom dritmaskulin, altså det er jo ikke liksom påvirket, så jeg tror jo at hva vi er, om vi er, altså alt dette er jo sikkert en sånn skala, jente, gutt, sammen, altså både kjønn og seksualitet, at det foregår på en skala, hvor vi har litt mer av de ytre punktene, enn av alt det som mellom. Jeg tror ikke det går an å påvirke det. Altså min... Det egentlig motsatt av det 70-tallet, trodde, for da tenkte man at mennesker blankt ark, og det bare foreldrene og sosial påvirkning som påvirker om barnet blir veldig maskulint eller feminint. Det var liksom tankegangen da. Men du tenker du motsatt egentlig? Jeg tenker at det er det, altså at om vi oppfatter oss som gutter eller jenter eller noe i midt i gang, det er kodet inn i biologien. Min kjæreste sa til meg, fordi min datteren min lakerte neglene? Ja, neglene til han 2-åring. Ja, du prøver å transe gutter. Og jeg sa at jeg tror ikke det går an, at det er liksom sånn at jeg tror liksom at, og jeg har jo alltid sagt litt på tull, at fordi jeg alltid ønsket meg jenter, jeg har alltid ønsket meg bare jenter, fordi jeg har en sånn idé om at jenter er mye enklere enn gutter. Så jeg sier alltid til alle at jeg har oppdratt alle mine gutter som om de var jenter, altså kledde med kjoler og enklere for deg. Jeg har ikke gjort noen gutt eller mange ting med dem, men de er jo blitt altså sånn. Altså, det er mye som hardkodet inn i genetikken, tenker jeg. Mye biologisk. Men det er derfor jeg synes det er så rart i samfunnet nå. Det er ikke lov til å si at det finnes 2 biologiske kjønn, at det finnes biologisk mann og biologisk kvinne. At det er sånn, ikke lov å si det? Det virker sånn at folk mister jo jobben og sånn for å si at det finnes 2 kjønn. At det er liksom...
Jeg hadde jo han professor i evolusjonsbiologi, han Glenn Peter Sætre her, og der snakket vi om det, og han har en bok som kommer ut nå til høsten som heter To kjønn, hvor han forteller folk samfunnsopplysningen at det finnes to kjønn biologisk sett. Og det nesten kontrært å si det nå for tiden i samfunnet, sånn som det nå. Og nå kom jeg på en sånn, sånn upopulære meninger. Sånn, altså for eksempel at, jeg har sagt til elevene dette som et eksempel, at å si at ekteskapet hører til en mann og kvinne. Det er en helt legitim mening. Altså at de færreste kanskje mener det nå om dagen. Men jeg vil tippe at i hvert klasserom så er det spesielt kanskje disse muslimene som kan mene sånn, ikke vet jeg. For det er jo ikke sånn at jeg melker ut upopulære meninger av elevene mine. Men det er sånn, altså sånne liberale, urbane mennesker som du og jeg sikkert vi synes at de som vil gifte seg, det er bare å gifte seg, det er liksom ikke noe vekk fra meg, men hvis jeg møter liksom en sånn stemme som sier at, eller meningsbærer som sier at ekteskapet hører til en mann og kvinne, så tenker jeg at det er en helt legitim mening. At du har lov å mene det. Og også en lærer kan liksom mene det. Man hadde jo en sånn greie for noen år siden, vet du, det var lærerstudenter fra den kristne høyskolen, som hadde de praksisplasser i Oslo, og Oslo kommune ville ikke ha dem. Altså det kom jo en sånn, nå husker jeg ikke, det er nøyaktig, men Kristin Clemet har brukt det som et eksempel, altså at man kan jo ikke utelukke, man kan jo ikke, det blir jo sånn kansellering, du får ikke jobben, du får ikke praksisplassen. For det er mening. Meningene dine er feil. Og det er jo en, og man må liksom minne seg selv at litt sånn rare, sære, aparte meninger, de kan fortsatt være legitime, altså at så lenge det ikke går over til, altså at der, her kommer dette litt sånn hatprat, og det noen meninger er jo ikke legitime, altså du kan jo ikke begynne å, altså hvis du hadde ment at jøder er annen rangs mennesker eller et eller annet sånt, det er et illegitim, en illegitim mening. Men det er mange liksom upopulære, smale meninger som fortsatt er legitime. Ja, og da tenker jeg at man burde i hvert fall hegne om å verne de meningene nettopp fordi de er smale og små, og man må legge til rette i samfunnet for at folk kan få lov til å mene ting som er kontrært, og som majoriteten, sånn at majoriteten ikke blir tyranni da, at alle må mene det samme og gå en vei, men heller verne om de små meningene som avviker. Men sånn, i hverdagen så tenker jeg, nå hopper jeg. Fordi jeg snakket jo, i og med at jeg var nå en natt på Lilleaker hos kjæresten min, at, og vi er jo ganske enige, altså sånn, på sånn verdier og sånne ting, at med de menneskene du eventuelt deler et parforhold eller et hjem og hus, altså det hjelper veldig å være ganske, liksom ha ganske like verdier og like meninger. Og så blir man sikkert også litt sånn påvirket, altså nå merker jeg, nå liksom, jeg kanskje ikke snakker om kjærlighet, men liksom sånn parforhold, fordi jeg er jo veldig sånn, jeg har alltid tenkt at jeg er liberal, min grunnleggende ryggmargsrefleks er liberal. Frihet. Ja, men så kan jeg være veldig konservativ i mitt eget liv, altså at jeg har jo tenkt sånn, altså at jeg er jo veldig sånn kjernefamiliemenneske, og jeg ville gifte meg før jeg fikk barn, og nå vil jeg gifte meg igjen, enda jeg neppe kommer til å få flere barn, altså nå er jeg jo så gammel at det antageligvis ikke går, selv om vi prøver, han elsker å høre at vi prøver, det er bare tull, eller vi har jo sex, men i og med at jeg er 43, så er det jo liksom sjansen, er ikke akkurat store, men jo, hva var det jeg skulle si? Hva snakket jeg om? Liberal. Og, jo, altså at i eget liv så kan jeg være litt sånn konservativ, for jeg tenker også at, at jeg har lyst til å gifte meg, selv om liksom det en gang har gått i dass, så har jeg liksom lyst til å være i et ekteskap. Altså at det gir en sånn trygghet, en ramme. Det er liksom en litt sånn borgerlig ramme for tilværelsen. Og så har jeg tenkt, og han er jo kanskje sånn, han er borgerlig også, kanskje han er mer konservativ, altså han sier jo at han kaller seg konservativ og jeg er liberal. Og jeg tror liksom at i et langt samliv, nå har vi ikke vært i lag så lenge, men at man begynner å liksom bli, komme nærmere og nærmere den andres meninger, at kanskje jeg blir liksom mer og mer konservativ, og han blir mer og mer liberal, ikke vet jeg. Og så litt sånn morsomt når mine barn, de store barna, når de tar sånne valgautomater, altså jeg har aldri liksom sånn eksplisitt påvirket deres politiske meninger, men de får alle venstre. Og det er litt sånn gøy, altså at, for jeg har aldri liksom forsynnet venstrepolitikk, eller aldri liksom, men de har bare fått, liksom,
ett land med de samfundssamtalene vi har haft eller den liksom den politiska ryggmarksreflexen vi har haft i familjen så får de vänster på toppen det syns jag är gøy. Det kommer igenom liksom värdierna inte bara de explicita orden men vad det är man vektlägger i vardagen säkert och hur man förhåller sig till ting. Och då känner jag mig nästan lite som vällyckad som uppdragare alltså att utan indoktrinering så landar de på det som jag menar det riktiga alternativet, eller i hvert fall ett av de riktiga alternativen. Alltså det här är någon partier som visst hade landat på dem så han hade kanske skrämt mig mer. Men vad följer du om för det så snacka om kön för då du tog doktorgraden det var väl i könsforskning var det det? Ja. Och sånt som eller så snacka om maskulinitet och femininitet. Vad tänker du det är? Vad är maskulinitet? Vet du detta är jag tror inte jag kan snacka om detta för det är så inmari länge sedan vet du jag tog doktorat och det är så som jag sa att jag är liksom förfallen feminist alltså det är så länge sedan jag har forskat alltså doktorat min är i sociologi och så var det sån jag gjorde ju sån historiestudie om norska husmödrar på 50 60 70-talet alltså det är historisk sociologi och intervjuat gamla husmödrar. Men detta jag disputerade i 2011 och så har jag inte forskat. Den sista punkten jag satt på en forskningsmässig artikel var kanske januari 2015 och därefter har jag liksom inte gjort forskning och jag är egentligen lite sån jag blev ju alltså, jag var en helt medelmålig forskare men det är ju alla på högskolan i Inlandet. Alltså det är ju eller högskolor generellt Inland och Finnmark och ja generellt på högskolor så är man medelmålig på högskolan i Inlandet så är man kanske ända mer medelmålig än andra städer alltså det är helt sån jag likte inte en gång forskning väldigt gott för det var så jävla kedeligt men nu anser jag det är en ärlig sak men detta att jag tänker inte så väldigt mycket på ett kön eller liksom jag är inte så alltså jag tänker fortsatt att jag har en feministisk ryggmärgsreflex. Jag tänker att det att vara feminist farger allt jag gör alltså att jag önskar att knusa patriarkatet. Jag reagerar när jag ser patriarkatet. Bara såna detta är ett av undlingsexemplen mina alltså sån nu får jag liksom klasselister snart. Och bara den där tristheten jag ser när jag ser hur alla får farens etternamn till slut. Och morens namn är sån inneklämt mellan namn som ingen brukar och alla glömmer. Ända morens namn hade varit mycket finare. Alltså att jag heter pappa Olsen eller Hansen så kommer Hansen eller Olsen till slut. Och det är sånt för mig är det ju ett utslag av patriarkatet. Alltså att detta är ett gammalt utsang från en svensk historiker som heter Yvonne Hirdman. Allt mannen är och allt mannen har en högre värdi. Och namn, själv namn mannen som har ett namn har en högre värdi för den på något sätt ditcher väck kvinnans namn. Både vid ett äktenskapsingåelse och när man lager barn. Och jag kan ju känna på min dotter hade lagat något han exmannen min professor i specialpedagogik så han hade skrivit en bok i specialpedagogik. Och nu hade min dotter skrivit en inledning för de är bägge dyslektikere, så de har liksom världen är lite vanskeligare för dem. Och dottern vi hade tegnet eller malt bilder, omslagsbilder och skrivit en inledning om sitt liv som dyslektiker. Det var en väldigt fin en. Men så står det, och detta gjorde så ont för hon har farens etternamn. För vi har dealet, alltså äldste man har mitt etternamn och så tvillingarna har hans etternamn och hans sista som jag alene har igen mitt etternamn. Och bara det att min dotter inte har mitt etternamn, det gör så ont. För det är liksom sån, det är en manifestation av patriarkatet i mitt dagliga liv. Att det står i min postkasse så står det liksom ex-mannens namn, liksom patriarkatet gate står på postkassen min. Och detta är liksom, de flesta syns ju detta är bara praktikaliteter och de på en måte bryr sig inte. Men för mig är det liksom sån ordentlig tristhet. Och lite samma som den där hijabklädda jenten på bussen. Fy fan, det gör ont detta patriarkatet. Så alltid när jag ser och sensor och liksom följer patriarkatet så är det sån, det gör ont. Smärter. Men för dig personligt, vad betyder, vad är positiv, vad är god maskulinitet, vad är positiv maskulinitet för dig? Åh, det är ett gott spörsmål, för här nu kommer det med personliga anekdoter. För jag har tänkt på lite detta, för jag är ju väldigt heterofil, alltså att hade jag blivit född och uppvuxen i en tid lite senare, alltså, så hade jag kanske varit lite mer... kanske jag hade varit lite mer bifil, men i och med att där jag blev född upp så var världen väldigt heteronormativ.
Så jeg har jo bare vært sammen med gutter og menn. Og så da jeg ble skilt, så ble det jo sånn, for da var jeg liksom plutselig liksom skulle finne kjæreste, og, eller ikke, eller sånn, plutselig var jeg liksom sånn, jeg hadde jo hatt en langvarig identitet som en gift kvinne, og den var plutselig borte, og så har man liksom, må man orientere seg på et kjønnsmarked, som man ikke hadde gjort på 15 år, veldig ny og rar situasjon. Og da har man jo gjort seg noen erfaringer, og det er... og litt samme som når man i 20-årene, eller da jeg var ung, og liksom skulle finne den mannen jeg slår meg ned sammen med, og liksom lager barn, at man tester ulike, at hvem er det som det klaffer med, og litt samme nå, altså nå har jeg vært skilt i 6 år, vel, at man har gjort seg noen erfaringer, og jeg har blitt veldig liksom klar over hva jeg ser etter en mann, og maskulinitet er jo en av de faktorene. Altså hvor, og hva man liksom forbinder med maskulinitet, er jo sikkert litt ulikt, men jeg har jo ditchet menn som ikke har vært maskuline nok for meg, og da skal jeg liksom og dette er jo som sagt, dette er sikkert veldig sånn subjektivt, men det tok, jeg datet jo en ganske lenge, egentlig litt for lenge før jeg skjønte at problemet er at han ikke er maskulin nok. Aha. Og en ting kan være det fysiske, altså selv om jeg har jo stort sett vært sammen med hagegnomer, altså jeg er kort, så jeg har jo ikke noen sånne høydemessige krav til mannen, så jeg har liksom akseptert de som er 170, fordi jeg har ikke tenkt at det er noe problem. Jeg har senere fått høre at i Tinder-verden så er det et problem, i og med at min eksmann som er Tinder-konge og er 170, så han har jo liksom, kvinner kan ha sånne begrensninger når det gjelder høyde. Men ja, for meg, jeg har ikke lyst til å være mannen i forholdet. Hva betyr det? Yes, nettopp. Og en ting er, og for dette snakket jeg litt grann, altså jeg snakket om dialekten med Wolfgang V, og så sa jeg om disse sørlandske menn, eller rogalendinger, at jeg greier ikke å se for meg at de tar kona si hardt bakfra, fordi de har en sånn dialekt at det er så jævla femi, at jeg klarer ikke å tenne på den dialekten, at det er bare liksom sånn, jeg er for heteronormativ, jeg er for hetero til å tenne på sånne menn. Og det tror jeg skyldes litt, mitt språk er så hardt, altså jeg snakker norsk så hardt i og med at jeg har finsk aksang, så jeg høres ut litt som en mann, føler jeg selv, spesielt hvis jeg skulle høre på denne podcasten, jeg er bare sånn, åh, jeg greier ikke å høre på meg selv. Og et eksempel, altså vi har jo mye hardere konsonanter på finsk, altså min R er jo R, altså min eldste mann heter Rudolf, på finsk sier jeg Rudolf, og det er mye hardere. Så den mannen jeg er sammen med må jo snakke på en mer maskulin måte enn det jeg gjør. Og det, jeg mener jo ikke at man skal, at han skal snakke på en sånn giftig, altså han skal ikke være toksik, men uttalen må være liksom, må være maskulint. Og så var det jo han ene som jeg ditchet, han var litt spinkel, og så, altså sånn, altså jeg er jo ikke veldig stor, så jeg vil jo at mannen er kanskje litt tjukkere, eller litt, litt muskler, da. Helst muskler. Og så var han interessert i kunst, og det er for så vidt fint, man kan være interessert i kunst, men hvis man i tillegg er liksom spinkel og interessert i kunst, så blir det liksom, det blir så mange sånne feminine, og hvis man i tillegg snakker sørlandsdialekt, så blir det blir så feminine. så liksom da bare, nei, jeg må finne en maskulin mann, og maskulinitet tror jeg, og dette, og nå tenker jeg med en åpen, men jeg er ingen biolog, og så er jeg som sagt, jeg er en forfallen kjønnsforsker og avdanket akademiker, men det ligger kanskje noe i biologien, altså, fordi jeg er veldig trygghetssøkende. Jeg ønsker jo at den mannen jeg lager med er øser av trygghet. Og han som jeg er nå sammen med, og forhåpentligvis gifter meg med, han markedsførte jo seg som Norges kjedeligste mann. Han er jo ikke det, men liksom det er på en måte det solgte hos meg, at jeg er sammen med Norges kjedeligste mann. Jeg liker det trygge, det kjedelige, det stødige. Og det er litt maskulinitet for meg. Og litt sånn, at hvis jeg er emosjonelt opp og ned, eller hvis jeg har en krise, så er det liksom den maskuline mannen som trøster meg, roer meg ned, at her er det ingenting. Altså, ikke at jeg er ikke veldig sånn, jeg er ikke veldig opp og ned av vesen, jeg er ganske rolig og balansert, men hvis jeg skulle liksom ha, eller jeg har hatt jobbkriser, eller sånn situasjoner i klasserom, eller ting som jeg liksom da forteller til ham, og han liksom med sin stødighet roer meg ned, og det synes jeg er veldig maskulint, og det synes jeg er veldig sexy. Litt sånn stoisk, litt sånn ro, uansett, at det maskuline kan alltid være, ikke bli sånn for emosjonell, på en måte. Er det noe i det der at
menn ikke gråter like ofte som kvinner på en måte, at hvis du sammen med en mann som gråter mer enn deg selv. Ja, det hadde vært helt no-go. Ja, ja, som ser på en film og gråter hele tiden, og, ikke sant? At du må drive og trøste han hele tiden. Ja, fy faen. Yeah. men altså samtidig, og som jeg har sagt til kjæresten min, at det liksom, hvis du har en livskrise, så selvsagt liksom, skal jeg stå ved din side og trøste deg. Det skulle jo bare mangle, men det jo, du litt inne på det, og dette veldig sånn heteronormativ måte for meg, og liksom, men dette jo alltid personlige preferanser. Jo, jo. Men tror du ikke det noe biologisk der også? Ja, jeg tror jo det. Det min hypotese, at det noe biologisk. Det et biologisk behov hos meg, som sikkert blir forsterket av kulturen. Men det fint hvis det finnes damer for de feminine mennene også. Men det hender jo at altså, vi kjenner sikkert alle litt sånn umake par, eller hvor vi liksom tenker at oi, der kvinnen mannen. Ja, ja. Men kvinnen mannen i forholdet, ikke sant? Ja, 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 ja. Alle vet hva du mener når du sier det. Men det vanskelig å sette ord på hva det betyr. Men alle skjønner hvis du sier ja, det en veldig maskulin mann, alle vet det. Men det vanskelig å få folk til å sette ord på hva det for noe, eller det en veldig feminin kvinne. Alle vet hva det betyr også, men når ordene kommer, for da blir det veldig vanskelig å si det. Men, så, ikke sant, det det jeg prøver gjennom denne podcasten her også, så har jeg en sånn søken etter hva positiv maskulinitet, hva femininitet, og ikke minst, hva en god mann? Går det an å si noe om det? Hva tenker du, hva en god mann i 2023? En god mann jo et godt menneske. Altså, vi jo først og fremst mennesker. En god mann jo det samme som en god kvinne. Ja, men det der det blir så vanskelig, for jeg prøver å finne ut, fordi mennesker, det greit nok at man har godt menneske, ikke sant? Men gutter i dag, menn i dag, hvem det de kan se opp til som et mannlig forbilde for dem, akkurat som kvinner ser opp til sine forbilder, men jeg tenker at det en sånn identitetskrise for gutter og sånt nå i dag, at det gjør at det at man ikke har noe tydelig, eksplisitt mannlig forbilde, gjør at man søker seg til sånne toksiske, sånn som Andrew Tate og sånt nå, fordi det oppstår et vakuum der når det ikke noen tydelig maskuline, ja, egen far. Men hvis man ikke har det da, de som ikke har en egen far, hvem blir de maskuline forbildene for gutter da? Ja, altså at vi trenger jo flere mannlige lærere, men samtidig, når dette sagt, så det jo litt sånn at det mye lettere å få jobb som en mannlig lærer, det mye lettere å være en dårlig lærer når man en mannlig lærer, fordi de får så lett jobb, bare i kraft av å være menn. Ja. Så det ikke nødvendigvis slik at noen en god lærer bare fordi han mann. Nei, nei. Kanskje snarere tvert imot. Men det klart at vi, også barnehager, altså hadde, og jeg hadde så, og den bussturen, der var det så, det var sånn aktivitetsskole på tur, altså sånn AKS, sikkert kanskje de var første eller andre klassinger, og så var det en sånn aktivitetsskolelærer, jeg vet ikke om det lærerstudenter, eller hvem som nå i sommerukene, men han hadde sånn gul vest, og Markus store, han Markus var så flink, så han var, han tenkte at de må forgude ham, han var kjekk, altså, ja, kjekk, ung, og ikke noe sånn, kjekk, men liksom han var bare så varm i blikket, og hvordan han sturte med de, kanskje han var 25, ikke vet jeg, i gul vest og sturte de barna, det var bare så wow, liksom sånn, og så fint å se en sånn ung mann som liksom fikser en sånn klasse med andre klassinger i en buss, han skulle liksom leie dem og plassere dem, og ja. Så jeg fikk også litt, for jeg spurte Markus, å, trenger du mine plasser her? Men hvis vi skal prøve å pinpointe deg, så maskulinitet, det prater du om liksom, i dine egne erfaringer, hva du selv ser etter, trygghet, beskyttelse, kanskje, en følelse av det. Så må man holde det man lover. Holde det man lover, integritet. Ja. Og stoisk, eller emosjonell stabilitet, at du ikke freaker ut og blir helt satt ut av ting, men at du beholder roen i stressede situasjoner. Det er i hvert fall en god egenskap. God egenskap, ja. Muskler, liksom fysikk, at det det et maskulint trekk? Sikkert. Jeg har aldri vært liksom veldig opptatt av altså at jeg har aldri, egentlig før jeg ble i lag med han som jeg er i lag med nå, fordi han trener jo, eller han trener jo liksom styrke, så han har jo synlige muskler. Ja. Og jeg har vært alltid gått etter intellekt, og så har liksom eventuelt en bra kropp har vært en bonus. Men nå som liksom, jeg synes jo, jeg sa til ham, å du et støkke, altså liksom et støkket kjøtt. Fordi, så nå synes jeg at hvis det skulle bli slutt mellom oss, så føler jeg at hvis jeg nå hadde gått tilbake til noe av det gamle, det hadde vært sånn, degrade, det går ikke, altså, du har satt standarden. Nei, fordi det ikke sant at nå har jeg fått liksom sånn kroppslig standard, men det jo litt sånn jålet å tenke. Ja, litt sånn, fordi jeg vil jo ikke
är ju lite alltså jag han mellanste son som jag har hemma han tränar ju också väldigt mycket så jag är liksom väldigt sån avslappnad mm. muskler och inte vill att han ska börja spise pulver eller liksom allt sånt som jag syns är galskap. Ja ja. Men liksom där och så har du vad mer är maskulina egenskaper är det att tørre å si sin mening og stå opp imot det korrekte. Men alle disse egenskapene du ramser opp, det ikke også gode egenskaper hos en kvinne? Det det som problemet, synes jeg, fordi det akkurat det, ikke sant? Fordi det jeg har spurt nesten alle gjestene mine om dette her, og alle disse egenskapene jo nettopp gode egenskaper for en kvinne også, men det akkurat der jeg prøver å finne ut, ok, men finnes det noe eksklusivt som man vil si at, ja, men dette en klassisk maskulin egenskap? Men dette så langt har du kommet på en eneste en? Jeg vet ikke, men det kanskje nettopp i det at man, hva man søker etter da, som kvinne, så søker du etter, som du sa, at følelsen av trygghet, at det kanskje oftere at kvinner søker følelsen av trygghet hos menn, enn at menn søker trygghet hos kvinner. Ja. Ja, ja, jeg tror det, ikke sant? Også på den måten kan man dedusere det ned til at, ja, men her det noen forskjeller da, i hva man ser, i hva man, ikke nødvendigvis forskjellen på menn og kvinner, men forskjellen på maskulinitet og femininitet. Mm. Men samtidig så tror jeg er jo også tryggheten for ham. Altså, fordi skulle det gå, skulle han nå få hjerneblødning, eller, så det jo, så jeg jo den som på en måte gjør det siste leddet, men jeg, det kan jeg si liksom sånn, for jeg jo veldig preget, kanskje liksom sånn, i kraft av min personlige historie, for jeg mistet jo foreldrene mine da jeg var 19, altså den der søken etter trygghet, at det har vært veldig, altså for alt dette å betale boliglånene, og ha buffer, og ha en mann som liksom det siste leddet, for jeg har jo liksom manglet den backupen, som alle de fleste har i kraft av, å ha liksom foreldrene i ryggen. Og nå tenker jeg, for meg det en litt sånn avslappende tilværelsen, og at jeg har funnet en mann jeg elsker, som jeg har liksom lyst til å gifte meg med og bo sammen med, og som kan bære det siste leddet, altså litt sånn at jeg trenger ikke lenger å bære på alt alene, for jeg jo liksom nå som skilt kvinne, båret alt alene, altså at i så mange år, jeg som ikke har ikke har liksom nær familie i Norge, og så føler jeg at alt har alltid hvilt på meg, og nå liksom sånn første gang, jeg kan faktisk slappe av litt, at det et ledd bak meg, som tar imot hvis jeg ikke greier. Ja, ja. Og det liksom kanskje det fineste med, men jeg tenker jo at det går begge veier, i og med at, altså at kjærlighet jo at jeg skal også være hans siste ledd, at hvis det svikter noe hos ham, altså fysisk eller mentalt, så det jo jeg, hvis jeg fungerer, så det jeg som tilbyr den tryggheten, den der trøsten for ham. Og hva tenker du tilsvarende positiv femininitet? Hva god femininitet for deg i din erfaring? Eller hva legger du i ordet femininitet? Alle de gode menneskelige egenskapene som du har ramset opp, man holder det man lover. Så tror jeg også at nå tenker jeg litt med en åpen munn, altså at jeg har lyst til å, men dette også en god maskulin egenskap, altså at og spesielt vi som, eller ikke du, men jeg og han, kjæresten min, altså at, og har for så vidt også snakket dette med eksmannen min, som liksom 51, at ja, Tinder-kongen, eksmannen min, for han går jo mye på dates, så noen damer blir jo kjæringer, altså når de i middelalderen damer, og så ser de helt ulikt ut enn de, hva de ser på profilbildet sitt. Det kan også hende at hvis jeg skulle ved et ULC på podcasten, at jeg tror at jeg så pen, og så ser jeg på liksom podcasten. Eller jeg generelt fornøyd med eget utseende, inntil jeg ser noe sånt, at, men uansett. Altså, jeg tror ikke at jeg så himla pen, jeg bare liksom generelt fornøyd med eget utseende, at det liksom bra nok. Jo, jeg har snakket mye, eller en del, både med eksmannen og med min kjæreste, at vi som er middelalderne, fordi på dette tidspunktet går mange over til kjæringer og gubber. Altså, de slutter å bry seg om kropp og hjerne, egentlig begge deler. Altså, de ikke, altså, de blir litt sånn satt. Ja, gir opp. At, ja, ja. Både intellektuelt og kroppslig. Og det jævlig usexy. Ja, ja. Det jo, og det jeg litt opptatt av, altså, om dette nå da en feminin egenskap, eller om det både maskulin og feminin, men jeg har lyst til å ta hand om kroppen min, jeg har lyst til å ta hand om hjernen min, jeg skal være litt kvikk, både i steget og i hodet, altså må lese bøker, utfordre meg med andre tanker, andre ideer, andre mennesker, altså også, jeg vil trene regelmessig, altså selvsagt vil jeg at kroppen min i best mulig form, og så nå har jeg kan bare fortelle dette, dessverre, jeg veldig pent underdøy, altså at jeg liker veldig godt å kjøpe BH, som i serie med trus, så jeg veldig fin under skjolen min, bare så du vet det, og bare alle lyttere vet det. Ja. Og det for meg en sånn,
det ger en sån boost alltså att och vara pent klädd också när ingen ser det. Pen inpackning liksom. Och det är en sån en glädje som jag syns liksom klär och sminke ger mig glädje alltså och se pen ut eller se liksom brukbar ut. Och det är ju kanske kvinnor mer upptatt av. Alltså att kanske den egenskapen är mer feminin. Yeah. För jag tåler det mycket mer av någon han som jag är samman med nu. Han är ju väldigt välklädd för han jobbar också i en bank. Så det är dritsexy med män i dress. Alltså, fy fan. Varför det tror du? Var kommer det av att kvinnor syns det är sexy? Jag tror, du ser så sjelden välklädda män. Mm. Att när du ser dem, i hvert fall inlandet. Du ser aldrig välklädda män. Mm. Att när du ser dem så är det bara... Wow. Ja. Så vad har det snackat om? Jo, alltså att kvinnor kanske bryr sig mer om klär och sminke, uppenbart sminke är mer som kvinnors domäne. Men det att bry sig om sitt utseende, både för det signaliserar att du bryr dig om dig själv och du bryr dig om omgivelse. Det är både en god maskulin och feminin egenskap. Men jag tror ju detta är ett gott poäng, eller kanske ett illustrerande poäng. Vis käraste min klagar lite för mycket att han har fått för mycket mage. Det syns jag är jävligt usexy. För män ska inte bry sig om sånt. Alltså, de stille, jag vill inte höra att du följer dig fejt. För du ska inte ha någon komplexer knutet. Det är egentligen jag som skulle ha haft komplexer. Men jag syns bara att jag är dritfin. Men varför är det sånt, tänker du, att män ska inte vara förfänglig på den måten? Nej, jag syns det är lite maskulint att man inte liksom sånn. Ja, och så hans mage liksom det är ju inte en mage. Att man ska vara liksom som whatever liksom. Ja, lite att man må ju alltså det är liksom inte vara för navlebeskuende bokstavligt talat. Ja. Och när liksom män bara ser sig i spegeln och tänker att fy fan jag är bra så går det ut. Ja. Det är ju det som är sexy. En sån självhävdelse, en sån självtillit. Ett självtillit är sexy i sig själv. Och så och så tänker jag att att det bryr sig allt för mycket vad man spiser eller liksom sån allt för mycket. Jo för jag skrev till dig att jag syns det är kostholdspodcasten som det är liksom att snart börjar säkert du också med de kostholdspodden de orkar jag inte att höra på. Det är så navlebeskuende och vad slags proteiner och vad slags det blir så iland. Ja, vad slags icke processerat mat spiser då. Ja, jag har haft någon som är näringsexperter till att prata om det faktum att vi har fått kostholdsråd i det hele tatt. Da har jeg snakket med Birgit Svihus blant annet, og da, for jeg synes det blir for detaljert at staten skal drive og mene, du skal bare spise 350 gram kjøtt, og liksom at du skal, det sånn staten ovenifra ned skal drive og fortelle. Men det bare råd, basert på noen anbefaling. Men når det blir så spesifikt, så føles det som mer en råd, og pluss at vi kommer rett fra en koronasituasjon, hvor vi er vant til en sånn samfunnskontrakt, hvor staten forteller deg hva du skal gjøre, og så kommer dette rett etter, og så her er fortellingen om mat, at det kanskje kommer i den konteksten, at vi nettopp har vært i korona, og så tolker man det kanskje litt sånn. Nej, jag har ett väldigt pragmatiskt förhåll till det. Jag tänker att här har forskarna funnit ut att detta är smart att göra. Så är det upp till oss. Det var ju sån nulltolerans mot alkohol också. Jag tänkte att det klarar jag aldrig. Men här var det liksom så stora uppsatt. Jag var ju samtidigt i Finland och där var det liksom bara små notis att nu är nordiska kosthållsråd. Ingen bryr sig. Men så här är det liksom så. Folk blir nästan kränket. Är det så litet kött jag har lov till att spisa? Men spiser du kött eller? Ja, jag spiser kött. Jag också spiser kött. Tar du en bastu och sånt? Har du den där finska kulturen i det med isbading och bastu? Jag kanske inte så glad i isbading, men jag är glad i att bada i insjön om sommaren. Isbading är jag dålig på, för jag vill inte utsätta mig för smärta. Ja, riktigt. Jag driver med det på nede i fjorden här i Oslofjorden med bastuföreningen där med sockerbiten och så hoppar i vattnet i 0 grader när det är januari och kommer in i bastun igen och så hoppar fram och tillbaka då. Jag syns det är fantastisk opplevelse. Ja, ja. Men når kommer boka di ut neste gang? Kommer det noen bok fremover? Ja, jeg håper det. Altså at jeg har jo fortsatt skal skrive, jeg har jo en idé om å skrive en bok om norsk skole. Jeg har vært ganske utslitt som lærer, så jeg har hatt ikke så mye energi til å skrive den boken. Altså jeg litt i startfasen. Ja. Men så jeg håper jo at det blir en bok. Ja. Hvor jeg skal skrive litt om erfaringen fra klasserommet og intervjue andre lærere og rektorer for å kanskje se på den utviklingen som har skjedd i skole kanskje litt også sånn politisk at
er vi på feil spor, og burde vi kanskje omdirigere oss? Mm. Så det jobber jeg med. Men det ikke, altså, hovedsysselsettingen å jobbe som lærer, så får vi se. Ja. Jeg skal si fra når boken kommer ut, så kan jeg komme hit igjen og snakke gjerne. Om boken. Gjerne, absolutt, gjerne. Da er du sikkert så stor at du har Erna Solberg her, så jeg liksom venter litt. Du møter henne i gangen. Ja. Ja, gjerne. Nå var det jo sånn, nå kunne jeg bare fortelle at jeg er i Oslo på mandag, kan jeg komme da? Ja, det går det ikke. Boken 3 år i forveien. Ja, nettopp. Ja, men du, det var veldig hyggelig å ha deg her. Veldig hyggelig å være der. Spennende å snakke med deg. Masse lykke til med podcasten. Tusen takk for det. Veldig fint, og tusen takk til dere som har sett på og hørt. Og hvor er det folk kan finne deg på sosiale medier og Instagram og Facebook? Og på Instagram er jeg superfeministen, og på Facebook er jeg Sanna Sarroma, så går han og følger meg. Men jeg blir ikke venn med alle, for jeg legger jo litt ut bilder av barn og skruteposter, at her er det flinke sønnen min, som egentlig er slask. Ja, ja. Det er gøy. Takk for i dag. Tusen takk.